3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Stula! Tusen, tusen takk! Du, da gleder jeg meg! Ha? Du, jeg gleder meg selv, det nå har vi snakket sammen litt om det her, og at vi fikk det til, møtes her. Ja, nydelig, nydelig. Setter veldig pris på at du tok deg tida og peise opp om Hamar. Absolutt. Hverdags midtpunkt. Ja, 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 ja. Og jeg veldig spent på hva vi skal snakke om da. Jeg skjønner du har en plan. Det gode gamle planen, det. Jeg har en plan, Egon. Nei, altså, for dere som ikke kjenner til deg da, ja. Så altså, du har, altså, ja. Hvor skal vi begynne? Ja, det var det da. Nei, altså, jeg har jobbet som historiker og forsker og sett på opphav og mye om vikinger. Ja. Jeg har en YouTube-kanal som handler om vikinger. Ja. Og jeg er mye... Hva skal vi si, har vært involvert I mye ny forskning som har kommet, som har på en måte snudd litt opp ned på Norges historien. Ja, virkeligheten. Ja, verdens historien egentlig. Ja. Og da er det plutselig, ser jeg at det veldig mange ting som faller litt mer på plass da. For det liksom, hvis det noe som ikke henger helt på greip, så det jo en grunn til det. Mm. Og det, så det jo litt sånn inngangen her kanskje da. Mm. Til at vi har blitt kjent. Jeg har vært litt på noen andre podcaster og snakket om litt ting, og jeg må si, det jo jævlig mange mennesker som åpenbart lytter eller ser på podcast, altså. Fordi, er det raskest voksende medium I verden? Ja, og jeg har alltid tenkt at det der jo bare en, altså vi som har vært med litt rundt og sett hva som har kommet og gått, så har jeg tenkt at dette, om det et blaff eller om det varer litt, får vi se da, men jeg kjenner noen I mediebransjen som bare kjører på med store ord, og akkurat det har vi hørt før. Men ja. det som skiller det litt da, ja. For jeg driver jo, jeg lever jo av sosiale medier, altså med å lage reklame og sånne ting, og det at den eneste jomfrulige tiden vi har I hverdagen nå, når det kommer til media, altså nyheter, TV, ditt og datt, det podcast-greiene, der du får underholdning og informasjon og lærdom. Altså det brain candy. Du kan bli underholdet, og så kan du lære noe samtidig, så det litt sånn type lydbøker. Men at dette streames da hele tiden, så når du klipper plena, du sitter og kjører bil, da har du ikke mulighet til å sitte og surfe Facebook, se på filmer, se på nyhetene på samme måten, og så går det mer I dybden enn det radioen gjør. For det litt mer over... Og radioen innstikk, 3 minutter, boom, ferdig, reklame. Ja, de har disse flatene sine. Jeg vet jo, sånn ekko og sånn jo kjempepopulært, men det jo veldig kort, da. Mm. Og det litt sånn fikleri å finne frem til riktig episode, og det bedre å følge folk, kanskje, da. For det det vi gjør her, ikke sant? Det folk som interessert I deg og de gjestene som vil komme og snakke med deg. Ja. Men jeg må si at jeg har vært på, både med han Dag Thomas I... Kjekke dag. Jeg så glad jeg hadde det. Podcasten uten navn. Ja. Det var en flott opplevelse. Vi har avtatt at vi skal bryte litt sammen snart. Bra. Der har jeg mange gode venner I Oslo som kan tilby sted og trene litt. Kult. Men det var jo en veldig, veldig fin opplevelse. Veldig flott med disse møtene. Også Wolfgang V var jo på, det har jo blitt over 10 timer til sammen med han, og vi skal gjøre mer på vikingtida. Vi skal gjøre med et par andre episoder også snakker vi om. Men, han jo premien I podverden på en måte I Norge nå. Han høyt der oppe. Ja, til og med finansministeren stiller opp. Han har gjort det bra også, han har vært flink. Ja, og det jo åpenbart veldig mange som lytter og ser på podcaster, for jeg får fortsatt 2-3 meldinger hver dag med folk som spør om ting som jeg snakker om. Kult. Men jeg vet jo nesten ikke hva jeg snakker om, for du sitter jo og prater. Det ikke helt ufiltrert, men det jo det fint at folk interessert, da. Det synes jeg. Altså en del av det som en, altså av sannheten av verdensbildet nå I dag da, at vi har blitt dårligere på å kommunisere. Vi har blitt bedre på å ha skript og lese det som politisk korrekt og altså alt formet. Men hvis vi sitter her og skravler 1-2-3 timer hva vi nå enn gjør, så klarer ikke du å være på tå og hev og være skripta hele tiden. Nei. Sannheten, altså den energien av sannheten, hva du mener og føler, det vil skinne gjennom. Mm. Det tror jeg det folk liker, for du merker at det blir noe ærlig med det. Jeg tror det litt tiden vi lever I også. Det så mange mennesker, og spesielt de yngre, som så avhengige av flater. Mm. Og det jo mange sjefer I de store konglomeratene, Google og alle disse her, som går ut og som faktisk slutter I jobben de har hatt, og går ut og sier, herregud, vi har jo skapt et monster. Takk. Altså sånn avhengighet til skjerm, men den dopamin-greia, ikke sant? Vi må hele tiden bli underholdt.
Og det er jo bare bekreftelse og oppmerksomhet, og det vet vi jo er ikke bra å få mye av, altså behov for det. Men når det er sagt, så er det vel kanskje akkurat det du sier her med at det er autentisk. Mm. Det liker folk. Det er ærlig og autentisk, det er sånn det er. Mm. Og jeg har sansen for det selv, jeg. For det er jo så mye fake og skripta og tull. Og jeg som har jobbet en del som forsker og vært inn og ut av akademia, både i Norge og i Danmark og litt andre land, så ser jeg jo også hvor programmert og bestilt, altså kjøpt og betalt bestilt, alt for mye er. Og jeg ser jo ting som, en ting er at jeg er historiker, så jeg ser ting over litt lengre linjer og sånn. Det betyr at du ser det som går om igjen og om igjen. Det er bare variasjoner på tema, ikke sant? Men jeg, så har jeg litt sånn matematisk hode, det har jeg alltid hatt. Det tror jeg er noe sånn genetisk fra foreldre og besteforeldre og tippoldeforeldre. Nei, oldeforeldre, for jeg vet at de også holdt på sånn. Men så det, alt er litt sånn, matematisk for meg også. Da. Mm. Og jeg ser da at hvor mye sammensatt det er. Mm. Og det kan man sikkert se på avstand, men jo mer man kommer inn i det, sånn som jeg har vært høyt oppe i det demokratiske partiet og møtt folk der før Obama ble president. Ja. Og også i republikanske partiet borte i USA. Og så ser man hvor mye sammensatt alt er. Dette var under den arabiske våren og Libya, bombing og alt det der, ikke sant? Da var jeg plutselig mye i Washington D.C. og New York og ble introdusert for folk, fordi jeg var interessant, for jeg hadde nettopp vært på Påskeøya. Ja. Så de ville bruke meg da inn i sitt system for å få arm candy heter det. Ja. De tar med den der søte jenta med puppene. Ja. Og jeg var den da. Jeg ble blonde håret. Ja. For at de skulle huske han som tok meg med. Ikke sant? For at de husker meg. Ikke sant. Og det er fint, for det er jo sånn trade-off. Det er win-win. Jeg synes det er interessant å møte interessante mennesker. Jo. Men det er en sånn, den kynismen som man kan ane og se litt på avstand, den er jo så absolutt jo lenger inn i det du kommer. Mm. Og mer av det. Og det er jo litt fælt. Så jeg tror det der at jo mer plastisk og CGI ting blir, jo mer er det et marked for det autentiske. Mm. Jeg har selv gjort et forsøk nå på YouTube-kanalen min. Mm. Fordi Viking Stories heter den. Viking Stories på YouTube. Men jeg har trukket meg litt tilbake, for jeg tenkte at det er autentisk å kjøre på. Jeg liker å gi meg selv. Det er hyggelig. Ja, ja. Så jeg har liksom sittet og pratet om vikinger og vært rett på skjermen. Ja. Siste tre månedene så har jeg bare laget videoer hvor jeg klipper sammen. Ja. Jeg synes det er litt morsomt å holde på med. Ja. Og så får jeg litt andre uttrykksformer og andre måter å gjøre ting på, men da bryter jeg litt kontrakten med de 15 000 pluss følgerne jeg har. Ja. For de har jo vært vant til det autentiske og det personlige. Mm. Og plutselig så blir det litt sånn annet, og da får jeg andre typer følgere. Mm. Og det ser jeg veldig mange bli om dagen, blir liksom fanget i en algoritme. Sånn som du, ikke sant? Hvis du skal liksom få flere følgere på YouTube-kanalen, så prøver du noe nytt. Eller setter det på spissen, eller være litt mer sånn der anti-et eller annet. Ja, det går i opposisjon. Ja, men om det er sykdommer, eller pandemier, eller vaksiner, altså hva det skal være. Ja. Hvis man setter litt på spissen, så får man ofte også mer oppmerksomhet. Mm. Og da er det sånt, plutselig kan du gå fra 15 000, jeg har en kamerat da, som har mange hundre tusen følgere på YouTube, og han gikk jo fra 15 000 til 150 000 på no time, bare ved å gjøre det. Ja. Så havner han i en litt sånn fæl situasjon. Fordi han startet med det der, fordi han ville lage noe som han selv ville lage. Ja. Da kom han opp på 15 000, ikke sant? Men så da han på en måte ikke såkte seg selv ut, men han liksom prøvde å se hva algoritmen liksom kan spre videre. Ja. Han blir litt fanget i den da. Ja. For plutselig så får han da 90% av nye følgerne hans, de er ikke interessert i det, de er jo gamle, de vil bare ha mer av det der satt på spissen. Og plutselig så blir det sånn person, så vil du gjerne gjøre det, så vokser du som bare det og får flere hundre tusen følgere. Og, ja. Men så er det egentlig det som var kåren da, altså kjernen, som han hadde lyst til å gjøre da. Og da blir det litt sånn fanget, det der ser jeg mange av disse såkalte influenserne eller bloggerne, eller sånn, som man blir litt fanget. Mm. Det her har jeg på en måte egentlig ganske klar fra dag 1, men altså igjen, så livet går jo, men
For mange med en gang liksom, folk hvis jeg prater med om podden da. Ja. Hvordan klarer du å tjene penger på det her i august? Hvordan klarer du å tjene penger? Mm. Men jeg tjener ikke penger på det. Mm. Ja, men det bare hobbyen min. Og tanken at hvis fokus mitt hadde vært å tjene penger på det her, mm. så hadde jeg kommet til å forme samtalen og gjestene dit hen, at jeg ser at jeg kunne fått noe økonomi i det. Mm. Og da er det ikke autentisk mer. Nei. Så da har jeg på en måte vært så heldig da, at jeg har en jobb ellers, som tillater at jeg kan ha dette som hobby, og at det fôrer unga mine. Mm. Og at jeg kommer fra dag til, altså jeg trenger ikke dette her. Og så er jeg lager mine egne ekkokammer, med at jeg på en måte har en viss type gjester inne. Mm. Men der også har jeg liksom bare tenkt at jeg skal snakke med de folk jeg er nysgjerrig på, og mm. ønsker selv. Mm. Så lenge jeg oppriktig er nysgjerrig på hva de driver med, ja. Så kjører vi på det. Og så sånn at finansministeren var inne, jeg har også tenkt at det har vært kult å ha inn den, og kult å ha inn den, så tenkte jeg at eneste grunnen fra nå av, jeg hadde vel ei med Sylvie Hyllestad tidligere, men det var heller ikke snakk om veldig politikk, mm. det er hvis jeg skal ha inn en politiker eller noe nå, ja. Så er det eneste grunnen da at vi ikke prater politikk, jeg skal snakke om dem som ja, mennesker. Sånn, ja, jeg for jeg har ikke lyst til å, dette er ikke, mitt kall er ikke, ja. Og dytte folk i den ene eller andre siden. Så politikk skal jeg holde meg langt unna. Jeg kan dra inn interessante mennesker hvis de har en menneskelig historie, etter at jeg kan lære av dem. Mm. Men hva de mener om det resten bare... Så det har jeg lyst til å bli flink på å holde meg unna. Jeg tror det er smart. Jeg har hatt en del samtaler med noen lignende med Tore Strømøy, som jeg kjenner for jeg bodde i Trondheim-periode. Ja. Og han har alltid vært interessert i disse reisene mine og forskningen som jeg holdt på med da. Men han synes det er litt sånn trist i NRK, for alt de er opptatt av å lage programmer, er å lage programmer for unge mennesker. Det er alt de bryr seg om nå. Ja. Og alt skal være sånn reality, voldsomt og gjerne satt på spissen. Det skal være noe konflikt, ikke sant? Mm. Så bort all den gode følelsen, god stemning, god feeling. Det er ikke kvalitet. Det er ikke det, ikke sant? Det er bare sånn det samme oppmerksomhets- og bekreftelsesjaget som man skal konkurrere mot, da, fordi man er en tung aktør. Mm. Jeg tror det blir litt feil. Jeg har bestemt meg, eller det gjorde jeg i fjor egentlig, at jeg har ikke lyst til å vokse noe særlig mer. Nei. Jeg synes det er ytterst behagelig å ha det som en hobby, å ha rundt 15 000 følgere. Og så får jeg et hvert personlig forhold til flere av dem også. Jeg synes det er kjempefint. Jeg kjenner folk gjennom kanalen min i... Ja, Danmark, Norge, Sverige, Tyskland, Frankrike, England, USA, Kanada, ja. Og New Zealand, og, ja, altså, overalt egentlig, ja. som deler min interesse, så lenge jeg fortsetter å lage noe om det jeg setter pris på. Ja. Du selger deg ikke ut på den måten, da, men, og det er ikke poenget heller, da, men det er klart, da skal du ikke ha det som hovedinntekt da. Nei, du skal ikke følge den veien. For da er det fort et selvsett selv, altså. Ja, for det blir sulten nok, eller altså, blir presset. Ja. Nei, jeg er veldig glad i det å åpne med. Altså, jeg har blitt mer og mer glad i kommunikasjon og samtale. Ja, ja. Altså, for meg så er det jo skatt. I dag sitter du her, og så skal vi gjennom masse. Ja, jeg er spent også, på hvor du har lyst til å starte. Du, altså, vi kan jo... I dag, Thomas, så har du pratet litt om ungdommen din og den litt rocktilværelsen. Ja. Så det ligger en episode, det ligger jo på Wolfgang V, så ligger det jo episode med deg, også med forskjellige temaer, og så ligger det også med podcasten uten navn, forhold til deg prater litt om dette der. Ja, ja. Men du har vært utreist med, altså både til havs og til vanns. Ja. Det synes jeg, altså sånn eventyrer, forske utlandet, være ute, møte andre kulturer, det synes jeg er fantastisk kult å høre. Jeg hørte blant annet du nevnte, det har vært med noen sånne der MMA-fighter, eller hva det var, og Japan, ikke sant, og Hawaii, ja, altså sånne ting, dette er krydder for hodet mitt. Da. Ja, herregud, der er det mye historier, altså, hvor jeg til stadighet har blitt beskyldt for lystløgner. Kult. Men, det er sånne historier ikke trenger å overdrive. Ja. Og, altså, vi burde kanskje starte med Thor Heyerdahl egentlig, for det er der det startet sånn forskningsmessig for min del. Ja. For han var en inspirasjon for meg på 90-tallet, da jeg var ung og likte veldig godt. Altså, han hadde liksom en sånn teknikk, han stilte bare spørsmål. Ja. Og så var de spørsmålene i seg selv så provoserende, eller teoriene da, som han fremmet, at han fikk andre forskere til å jobbe for å motbevise han. Ja. Ikke sant? Og det påske er et veldig godt eksempel på det.
Men der hadde han også rett på teorien allikevel, da, for det var bare teknologien som ikke var avansert nok. Så den kunne bare motbevise han. Det var en norsk forsker det, som kom og sa, hei, nei, den teorien du har om at det var to befolkninger på Påskeøya, og de ene kom østra fra Sør-Amerika, og de andre var polynesere. Ja. Som de gamle snakket om. Thor Herdal, han trodde veldig på disse gamles historier. Altså sånn som Snorres kongesagaer og Vores på Edda de gamle... Som, han brukte det som informasjon? Ja, altså det er mange forskere som avviser muntlige tradisjoner. Ok. Og fordi det blir skrevet ned såpass sent da, at det er ingen som husker liksom, men så... Så, det, da må du kaste Bibelen nå, tror jeg. Ja, ja, ikke sant? På sett og vis da, men altså, Bibelen ble ikke skrevet så mye lenger etter, og det var et kontinuerlig greie også da. Nå altså, snakker jeg om Nye Testamentet. Men tenk deg på 1300-tallet i Norge, hvis du skulle bevise noe om eiendom for eksempel i en sak, så måtte du kunne navngi slektar i, og husker jeg ikke om det var 5 eller 7 ledd, men jeg tror faktisk det var 7 ledd bakover. Ok. Og hvor mange er det som greier 4 i dag, liksom, på slekta si? Nei, det er... Så det er klart at de husker ting mye lenger, og tid virker jo på en annen måte før i tida, ikke sant? Det er ikke sånn som i dag, hvor alt er med modernismen, hvor alt er på timer og sekunder og døgn og sånn. Ja, altså var det ikke så mye informasjon ellers selv? Nei, altså... Prata veldig, men altså jeg har det sånn på min egen slekt, jeg er på Sunnmøre hvor mor er med fra, far min er nordmøring. Jeg har mye sunnmørslekt han også, men det er sånn, prater om ting. Tanta mi for eksempel kan prate om han karen som ble myrdet for 200 år siden, som det var i fjor sommer. Ja. Så jeg vet at å huske 200 år bakover i tid er ikke noe stress. Nei. Og hvis det ikke er noe stress nå i dag, så kan du tenke deg da, at hvis du skulle huske fra 1200-tallet til 1000-tallet og 900-tallet, det er jo ingenting selvfølgelig kunne det, de snakket om det hele tiden. Ja. Og så var det disse kvadene, eller diktene, okay. Vikingdiktene, som gjorde at de husket ting ekstra, for det var jo på rim. Ja, altså det var en måte for å bevare historien, rett og slett. Så det er mange forskere nå, som, historikere, som har liksom funnet sånn mellomting nå, og sier, ja greit, kanskje vi ser at den kongesagaen der ble skrevet for å hylle kongen der og der, på bestilling, ikke sant? Ja. Eller gi legitimitet til at du... liksom kom fra noe adelig, eller noe gudelig, langt tilbake i tid. Men disse kvadene, disse diktene, som for øvrig er nydelige, hvis man kan det nordrønt, for det er så mye rikere språk enn i dag. Ok. Mye rikere språk da. Men poenget er at med de reglene de har for diktning, eller hadde på den tiden for diktning, og de avanserte språket, også grammatisk, det gjorde at det ble sånn lås på det, så det er lettere å huske ordet mange, mange dikt. Og hvis man er på Færøyene, jeg skal dit i sommer og under Olai. Oi. Olav den Hellige, de feirer Olav den Hellige på Færøyene hver sommer da. Gjør de det? Ja, akkurat sånn som Olavsdagen i Trondheim, bare at på Færøyene så er det ikke så fine bunader, fordi de er ikke så voldsomt stivpyntet og full av sølv, eller hva det skal være. Men også er det mye med sprit. Perfekt. Jeg har mange gode venner på Færøyene, så vi går inn og ut av folks hus og får rått spekk og masse vodka for å skyldre ned. Og det er virkelig god stemning. Og, da føler du deg hjemme. Ja, for disse færingene, de elsker jo nordmenn. Det er litt sånn som er i Finland. De ser på oss litt når de ikke vet hvem vi er. Liksom, er den dansk? Og når de får vite at det er norsk, så bare, så bra. Da er det frender og brødre eller søsken, og de tror kanskje at vi hater danskene like mye som det de gjør da. Mm. Akkurat sånn som i Finland. Når de ser at vi er nordmenn og ikke svensker, så tror de at vi deler deres hat for svenskene. Åja, så finne er ikke glad i svensker og dansker? Nei, svensker da. Det har jo noe med historien å gjøre der, men de elsker jo nordmenn ekstra da. Ja. Så disse fighting-tingene du snakket om, det var jo da jeg begynte å trene med de greiene, grappling og brasiliansk jiu-jitsu for 22 år siden, tror jeg der. Ja, for det var ganske fersk da på den tiden i Norge i hvert fall. Ja, det var kjempehøyt nivå internasjonalt. Mm. Og de som jeg trente med da, de var jo ofte gjenlige å slåss i Finland på finfight i Turku, eller Åbo, som byen også heter. Og der ble vi tatt imot så voldsomt med åpne armer da. Ja. Det samme er på Færøyene, da ble vi tatt imot med åpne armer skikkelig. Og digresjonen her var jo Påskeøya egentlig. Ja. Fordi Thor Herdal mente at på Påskeøya så
må vi høre på hva de gamle husker. Ja. Og hvis man vet historien på påskeøya, hvordan det var 4000 mennesker, da 4-5, da europeerne først kom, på en påske, var det første påskedag. Derfor heter det påskeøya. Ok. Roggie Ven heter han. Der er påskeøya. Skip, ja. Og han kom dit med skipet sitt. Og så er spørsmålet da, hvis man kjenner historien etterpå da, for det har vært sånn fascinasjon for påskeøya på grunn av disse hodene som er begravd i, på øya. Stemmer. Og det er jo egentlig mennesker, for de går langt ned under jorda. Ja. Så det er jo det er en overkropp, ja. En torso da, på disse hodene. Men du kan følge dem bakover til steinbruddet, og du ser at det har vært krig. Fordi plutselig så har bare alt stoppet opp. Så det, når du går til det ene vulkankrateret hvor disse hodene er, ble laget, mm. så finner du masse verktøy som de har brukt for å karve ut og grave og lage disse hodene. Mm. Og så finner du de halvferdige hodene. Og hvert sånn hode er jo en menneske. Et menneske. En høvding. Ja, så du tror de er laget for heder? Det er bestillings... Så var det noe til kar, så fikk du et hugge? Ja, eller kropp, sånn, rett og slett. Ja, og så skulle det fraktes ut, og det gjorde de da med å bruke trær. Men det er ikke så mye trær. Det er ikke så svære øyde dette her. Altså, det er tre vulkaner som henger sammen med landet imellom. Ja. Og så er det en bitteliten vulkan i midten, og der er det hentet disse hodene. Eller gjorde det da. Så det er veldig liten øy, og det er klart at da de hadde brukt opp alle naturressursene på øya, så ble det jo krig. Da var det ikke nok mat eller noe til folk, og det skal visst nok ha vært 20 000 mennesker der, 100 år før europeerne kom. Da europeerne kom, så var det kannibalisme der, for det var så dårlig forhold og fullstendig krise som etter en krig. Oi. Men derfra ble det bare verre for dem. Så de neste 10 årene, så, når disse skipene kom tilbake, og Peru begynte å blande seg inn, så ble hele øyas befolkning, da var det vel 3000 eller 2000 eller kanskje det bare var 1000, jeg husker ikke helt. Det var sånn der sakte reduksjon i befolkningen, originalbefolkningen. Og så plutselig, jeg tror det var i år 1870 eller noe sånt, så ble hele øya leid ut til en sauebonde som bare skulle ha sauene sine på øya. Ok. Og så alle ble tatt i slaveri og kastet inn noen gruver i Peru. Og jeg tror det var Peru som hadde øya da. Det er Chile nå da. Ja. Men jeg mener at det var Peru det var i sånne gruver. Og så etter, jeg tror det var 10 år, eller 5 år, men jeg tror det var nærmere 10 år, så fikk de komme tilbake, og da var det bare 111 igjen som levde. Oi! Og det er ubefolkningen, som da har blitt flere nå da, men de har hele tiden blandet seg med folk, ikke sant? Så, ja, tynnet ut. Ja, så er spørsmålet da jeg kom dit, var om vi kunne finne noe DNA som kunne bevise at Thor her hadde rett, og da måtte vi liksom finne frem til noen som husket de 111. Men DNA som, og grave frem knokler og ta prøver av folk også, eller? Nålevende mennesker, ja. Tok bare av gamle. Ja. Så jeg fikk hjelp av en sykepleier som hadde vært gift med guvernøren og kjente alle på øya. Men med DNA kan du på en måte, hvis du tar en DNA av meg, kan du se hvor mye utblandet jeg er, eller om jeg er egentlig fra Vikum bakgrunn, eller altså, om jeg egentlig er spanjol, eller? Nei, altså, både ja og nei. Teknologien har ikke kommet så langt. Det er veldig mye spennende som finnes for forskere. Mm. De der populære DNA-testene. Du kan finne ut din rette farslinje, for eksempel. Det er jo spennende, for den endrer seg ikke fra far til sønn, ikke sant? Så den går bakover, sånn som jeg har jeger. Ok, så sånne ting kan du se. Ja, så jeg, i rett farslinje så er jeg skikkelig urnordisk på sett og vis. Ja. Ikke krigerne som kom med bronsealderen da den startet sånn, og tok over hele Europa. I Norge og Sverige så er det litt spesielt at jegerne overlevde her, mens resten av Europa så forsvant mange av de mennene, mens kvinnene gifta seg med de som kom, eller jordbrukerne. Tror du at den arvelige DNA du har da, og jeg har, at det er med å påvirke hvem vi er som mennesker nå i dag, og reaksjonsmønster, tankesett? Ja, jeg er helt overbevist det, men det er også, jeg er historiker, ikke sant? Ja. Og jeg er ikke noen DNA-ekspert, jeg har jobbet med DNA-forskere i 16 år eller noe sånt. Ja. Det var jo det hjernevaskprogrammet til Harald Eia handlet om. Okay. Ja, det var for 12 år siden, tror jeg det var, da hjernevask kom ut med Harald Eia. Ja. Og han var jo nylig også på Wolfgang V og snakket litt om det her. Kult. Det som er greia er at han baserte det programmet sammen med han, Ole Martin Ihle, tror jeg det heter, de lagde det programmet sammen,
kun basert på den boken til Steven Pinker, som heter The Blank Slate. Og The Blank Slate, altså et blankt ark. Ja. Hvor de bryter, den boken kom for 20 år siden med Steven Pinker, og da brøt han helt ned det dogme, eller den, det som var opplest og vedtatt da, at alle mennesker er født med et blankt ark, og de kan bli hva som helst. Genene styrer ingenting. Ok, det motstrider han. Ja, det et eksempel. Det henger jo ikke nødvendigvis helt på greip. For vi vet for eksempel av forskning på besteforeldre som var i, opplevde skit og fæle ting i 2. verdenskrig, ja. At det påvirker ikke bare barna, men også barnebarna genetisk. Det vet vi. Det gjør det, ja. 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 Men det jo mer, vet du. Det mer? Ja, ja, vi ser, altså en ting individuelt, men hele befolkninger. Så det noe som, sånn som i Norge, hvor for å overleve så langt nord, fordi altså, fra Sandnessjøen og nordover, fra arktiske sirkelen, det jo på Sydpolen, hvis du snur jorden opp ned. Mm. Altså vi jo vanvittig langt nord. Ja. Og eneste grunn til at vi kan overleve så langt nord, det to ting. Det Gullstrømmen, som gjør at fisk og havpattedyr kunne være så langt nord. Ja. Så det var mat å få. Og så det de to genene for lyshud. Ja. For det har med D-vitamin å gjøre. Ja. Så da kan vi være i så lite sollys. Og fortsatt ha immunforsvar. Ja, og det derfor disse jegerne har overlevd i Skandinavia, og ikke så mye andre steder. Ja. Fordi da krigerne kom og tok overalt, så forsvant jo disse mennene som var der ganske fort, ja. Veldig mange steder. Men her så ser vi at jordbrukerne, da de kom nordover og skulle prøve å etablere seg i Skandinavia, så hadde de hadde ett av de to genene for lyshud, men det ikke bra nok. Den eneste grunnen de kunne etablere seg, og vi ser det gjort flere forsøk over hundrevis av år, mm. det var da de begynte å blande seg med jegerne og sankerne. Mm. Og da fikk de begge to genene for lyshud da. Ja. Så jeg som er veldig hvit i skinnet da, og blir ja, solbrent som bare ja, det, er stor ja, sjanse at det kommer opp. Du har de genene, ikke sant? Det er ja. Klart det. Og det var, samme var med krigerne når de kom og tok over alt. Ja. Og dette historien, dette jo de eldste kjeldene, mm. Som har blitt overlevert muntlig i hundrevis av år, mm. antageligvis mer, om Odin og Thor. Odin sin mor var jo blandingsrase, og som andre ord, hun var jotunkvinne, mm. med disse høye kjempene som var her fra før, mm. Jegerne og sankerne. Ja. Mens Odin sin far kom jo østfra og var disse krigerne. Ja. Det står jo, vi har jo det skrevet i de gamle bøkene våre. Ja. Så bare spørsmålet, skal vi tro på dem? Eller skal, altså, vi tenker å tro på dem ordrett, men de beskriver en blanding av forskjellige folketyper. Mm. Og vi har blandet oss ganske mye. Og det var litt av poenget, vi kan følge en rett farslinje, ja. Og synes at det veldig spennende, sånn som jeg jeger i rett farslinje. Ja. Men det betyr at jeg har jo veldig mye annet enn av i meg. Ja, ja, ja. Fra krigere, fra jordbrukere, fra slaver sikkert også. Ja. Altså, det har vært masse blanding, og overalt hvor det har vært handel har vi sett mye blanding. Mm. Og det har vært veldig mye handel ut av Skandinavia, fordi vi har hatt mye å handle med mm. i bronsealderen og i jernalderen mm. og vikingtida. Så det er klart vi ser at det har vært mye blanding, og det betyr at vi har mye i oss, ikke sant? Og oppe i Nord-Norge, for å overleve så langt nord, så må du ha, alle må samarbeide. Mm. Ikke sant? Du kan ikke, hvis en skiller seg ut, hvor det så farlig å seile for eksempel, så kan alle dø. Og der har du konformiteten som vi har i samfunnet vårt. Vi jo helt i verdenstoppen på konformitet. Konformitet, hva mener du med det? At alle går i takt. At vi har høy grad av tillit og lav kriminalitet. Vi er veldig raske til å straffe noen offentlig hvis noen jukser ja, ja. På en eller annen måte. Politiker ja. Eller venner skal være fy liksom. Ekstremt moraliserende. Mm. Og gjennomregulert samfunn. Alt det der kommer egentlig fra, vi snakker ikke om hundrevis av år, vi snakker om over 10.000 år med steinaldermennesker i Norge. Som er innarva. Ja, ja, det er klart at det preger jo da, altså over 10.000 år før disse krigerne og jordbrukerne begynte å blande seg mm. med jegerne og sankerne. Og andre steder ser vi at kvinnene blander seg uansett med dem, men i Skandinavia også mange menn da, inkludert min rette farslinje. Så det klart at dette påvirker oss veldig, for der har du bare janteloven, og du har bygdedyret. Alt jo røtter som går langt, langt tilbake i tid. Og så er min greie til deg, August. Her synes jeg du kan bare tro på, eller ikke tro på.
Ikke sant? Hvor, ja. Hvor mye har genene å si eller ikke? Er det blank slate? Ja. Ja, ikke noe å si? Eller kan vi tenke på liksom, hvor mange, jeg vet ikke, jeg har ikke tall på hvor mange spesielt kvinnefolk jeg har møtt og snakker om tidligere liv som de har levd og sånne ting. Ja, det er veldig normalt. Og hvor mye er det egentlig noe som man nesten kan merke i genene våre? Genetisk, ikke sant? Jeg har jo selv opplevd mange rare ting, men jeg er veldig rasjonell, så jeg er litt sånn agnostisk. Altså, jeg vet ikke om jeg skal tro på det eller ikke. Agnostisk, hva det betyr? At sånn med religion, at du ikke er ateist, hvor du fornekter at det finnes en Gud. Ja. Men når du ikke har bevis på om det hverken finnes en Gud eller ikke ja, der, finnes en Gud. Ja, ja. Så er du åpen. Ja, da er du litt åpen. Og så kan man heller bare være litt ydmyk og si at kanskje jeg ikke skal vite det. Mm. Og da er det jo litt agnostisk. Der er nok jeg litt også, for jeg skal ikke, altså jeg mener at mye av religion som jeg drev å rota meg opp gjennom er noe forbannet fjas, men jeg skjønner på en måte nytten i det, men, ja. Men jeg debunker det ikke, altså jeg skjønner at det er et eller annet der som ikke jeg fatter, det er mye da. Så, men ja. Det som er kult når du prater på DNA-farslinjen, den greia der da, ja. Og det er mange som driver med slektgransning og den biten der, men med en gang du prater sånn, så merker jeg at det blir sånn her veldig nysgjerrig. Jeg kjenner liksom bare, for jeg tror alle liksom drømmer, og ja nei, mine forfedre, det var noen fine folk. Altså, ja, ja, ja. Vi har et behov på liksom å ha en fin tilhørighet, tror jeg. Ja, men det er jo den der, det vi snakket om, disse gamle kildene også da. Ja. At man ser at man har behov for legitimitet, kanskje. Ikke sant? At ja. Man har behov for å tilhøre da. Ja. Til, om det er et aristokrati, eller hva for noe, ikke sant? Uttrykket blå hud, ja. Nei, blått ja. Blod, unnskyld, det kommer jo fra Spania, på denne vikingtiden som var før vikingtiden. Okay. På før vikingtiden så kom det jo mange mennesker, da hadde vi så mye jern i Norge og Sverige, på grunn av fjellene, du fikk det fra høyden, myrmalm. Det kom jo nedover her, så det var varmere tider, vi hadde befolkningsoverskudd fra bronsealderen, men også jernalderen, så hadde vi enormt mye å handle med, ja. Fra spesielt havpattedyr og fisk da, oppe i nord, men også masse metaller. Mm. Og så kom jernalderen med alt jern i tillegg, og så befolkningsoverskudd, og da begynte folk å bare komme ut. Alle de germanske folkestammene kommer fra Skandinavia. Mm. Altså frisere, frankere, angler og saksere, anglosaksisk, ikke sant? Germanere, alemanere, burgundere, gotere, longobarder, langskjegg. Alle de kom fra, og vandaler og svebre, alle kom fra Skandinavia. Kanskje vandal de kommer fra? Ja, ordet vandaliserer, fordi de vandaliserte Roma. Ja. Ironisk nok så ødela de ikke Roma, men ordet vandaliserer kommer fra dem da. Tror okay. Det var i ja, år 355 eller noe sånt. Men altså, det er før vikingtida. Ja. Masse folk som kommer ut ja. og ødela Romerriket. Ja. Og det samme skjedde i vikingtida. Ikke sant? Det er mange som snakker om hvorfor startet vikingtida. Jo, Lindisfarne, første sesong av Vikings. Ja. Det er bare bullshit. Altså, da ser man for snevert. Ja. Og det er heldigvis en del historikere som har vært veldig flinke til å snakke om trusselen fra Karl den Store. Mm. Han var også da en keiser, et romersk keiser. Mm. Så han krona seg selv til tysk-romersk keiser. Mm. Den første i en lang rekke av tysk-romerske keisere i år 800. Og det var med han vikingtiden startet, for han trua Skandinavia med sverdkristning. Like noen år før Lindisfarne, første liksom, store vikingangrepet på England, ja. Så halshogget han 4500 menn ja. på en dag. Det er mye blod, det. Det står på bra, da. Ja, det er vekt av det. Rett sør for dansegrensen. Ja. Og da kommer dette samarbeidssamfunnet fram igjen, da. Og liksom, nå må vi organisere oss, og så startet en sånn angrepskrig mot frankerne. Ja. For sakserne hadde lidd så vanvittig i de saksisk-frankiske krigene, rett før vikingtida startet. Og denne, jeg husker ikke hva han heter, men det er ikke så viktig, denne saksiske kongen, eller herskeren, som ledet krigføringen mot frankerne, han søkte ofte tilflukt hos danske kongen. Han kunne fortelle om hvor blodtørstige og fæle og kristne ja. Frankerne var. Så dette Lindisfarne, dette første stedet i England, da, det var jo vikingangrep. Vi vet at vikingene reiste østover mange ti år tidligere, så vikingtiden startet, og uansett før. Ja. Men dette første til Lindisfarne, som de har med i denne TV-serien Vikings, som ja. Har veldig mye feil, dessverre. Ja, ja. Det er jo fint. Det er en kul serie. Ja, fint med litt sånn oppmerksomhet om vikinger, ja, ja. Absolutt. Sånn som jeg kommer og forteller hvordan det egentlig var, kanskje. Mm. Men det er klart at det Lindisfarne, det klostret der, klostret var jo pengemaskiner for de som styrte. Mm.
Og den, ja, den munken som på en måte hadde kontroll på Lindisfarne, han het Alcuin. Og det er han som har nedskrevet alt det forferdelige om vikingene. Ikke bare han, da, det er flere, men noe av det liksom vi har mest av. Og det skrev han til Karl den Store, til keiseren. For han var ofte i hoffet hans, han oppdro barna hans, og var, hadde en spesiell posisjon i hoffet. Og det at vikingene angrep Lindisfarne, det forteller bare hvor avanserte de var. Mm. For de visste at han, Alcuin, har det klosteret. Han sitter i hoffet til Karl den Store. Det er en måte å si en advarsel. Ikke kom hit. Mm. Det er apropos noen kloster og sånne ting. Jeg kom til skade for å se en dokumentar om Vatikanet. Mm. Og dens økonomiske opptreden opp igjennom. Faen for noen svinpelser. Men det som var litt kul da, når du ser på Vatikanet, måten de gjorde for å drive med penger og sånn, det er akkurat som norske stat. Det er bygd opp på akkurat samme måte. Og til slutt så begynte de å selge sjelefred, at du kommer til himmelen. Så, altså, den tienden. Men beskatta, ikke sant? Ja. Nei, det var jo det som var i middelalderen. Du kunne skulle gi bort en tidel av inntekten din, ikke sant? Og så kunne du kjøpe avlat hvis du gjorde noen syndfulle greier. Det lever jo videre i dag hos katolikkene. Ja. Jeg bodde til USA på en high school. Da møtte jeg på en del katolikker som jeg fikk som venner. Ja. De var jo, herregud, mye ugang de gjorde. Mye mer enn de andre vennene jeg hadde. Ja. Men de fikk jo tilgivelse hver søndag. De fortalte det til presten, og han var jo... Si fra når du skal gaffe det. Ja, og han var jo... Si dine Hail Marys og gjør det her og gjør det her, og så, så kan du fortsette neste uke. Men den Vatikanbanken og greier, vet du, det var jo mafia og nazister og alle som brukte det. Altså, det var jo gangsters. Jeg synes, jeg kom med et par sesonger, tror jeg, det er to forskjellige tv-serier som henger sammen. Okay. The Young Pope, tror jeg det heter. Og der tar det for seg litt den kyniske siden av Vatikanet. Mm. Også The Borgias, det var også en tv-serie for en par, tre, fire år siden, hvor de tar for seg pavestaten på 1500-tallet. Og da vet vi at de var helt kyniske. Altså. Det var ikke noe mye med religion der. Og det samme med protestantismen, da vi skulle kaste ut katolikkene på 1500-tallet, Martin Luther og alt det der. Og danske kongen da var jo veldig på, og skulle ta over alle krongodsen og eiendommen og sånn, i Norge blant annet. Men det var vel ikke så mye religiøse grunner til å gjøre det. Han var mest klar for å få skatteinntektene fra godsene. Yes. Det var nok ingen tvil. Giskegods og Bjerkegods og disse store godsene langt nordover i Norge, de har vært mye penger, og det er det handelsgreiene, handelsruter sørover hele tiden. Det er litt sånn, for det er alltid veldig, det har vært en god tradisjon for skatter og avgifter i all sin tid. Så det er noe menneskene har liksom lært seg til å leve med, da. Men det er, jeg skjønner i sånne skatter og avgifter, og så bygger du her. Og så hadde folk vært litt glupe, så hadde vi vært enige om at okay, ingen bygger opp noe her. Så kan vi slutte å krige, egentlig. Men alt er jo rikdom, og hvem som har størst gevær hele tiden. Det var noe som disse krigerne startet med. De som kom rett før bronsealderen, som startet bronsealderen, de hadde med seg våpen, hester, sånne krigsvogner, sånn hvor de står bakpå hestene, ikke sant? Og de var så krigerske, og det var på den tiden da jordbruk var kommet. Og med jordbruk så var det ikke bare en annen måte å organisere og leve livet sitt på, men du kunne begynne å eie mengde, ikke sant? Fordi du skulle ikke bevege deg over ting, det var ikke nomadelivet. Nei, ok, ja. Da kunne du eie områder, for det hadde jo med dyrking av korn og hvete og sånne ting. Ja. Og du kunne også... eie arbeidskraft. Ja. Og du kunne eie slaver, og du kunne bygge opp rikdom. Ja. Og da startet jo en hel annen form for, hva skal vi si, ja, samfunn da. Annet enn det der som jegerne og sankerne hadde i tusenvis år, som har fortsatt inn i nyere tid. Mm. Og jeg skal si deg at det var en sånn interessant ting. Det er så mye som har fortsatt helt til nyere tid, for vi snakket litt i forkant, og du har vært på fiske nordpå, og din var vel så oldefar din? Ja. Han var skipper og hadde egne båter og seilet kysten opp og ned. Ja, var på Lopphavet. Ja, kjørte over den flere ganger. Ja, og farfar min var også på Lopphavet. Ja. Og far min også. Men han ga seg da han var 16 år, for da så han farfar falle om i båt. Han var bas, hadde veldig mye ansvar. Ja. Levde jo veldig usynt liv, disse gutta her også da. Levde tøft.
Ja, og da sa far min ikke faen, og han flyttet til Oslo etter hvert, da endte opp der med min mor fra Sunnmøre. Men det som jeg har tenkt på i nyere tid, er, du vet, før i tida så var det litt viktig å sette bort barna sine, ha oppdragelse, og da mener jeg sånn vikingtid og, og middelalder. Men også engelsk kostskole er det samme. Ja. Du setter bort barna, så er det en ære egentlig opp til andres barn, ja. Som var i vikingtida, Harald Hårfagre, han var jo på Steingård, ikke Steingård her ved Hamar, men Steingård på Ringerike, ja. Og ble satt bort oppdragelse i Sognefjorden, like ved Leikanger. Men så fant han sin Gyda, og hun var oppe på Vang på en gård der, hvor de har fostret ganske mange adelige opp inn i middelalderen. Så det var liksom sånn ære, og det er en tradisjon som stammer tilbake fra disse krigerne. Vi har, det var mange av krigerne som ikke bare dro inn i Europa, de dro ned i India også, derfor kalles de for indoeuropere. Og i India så vet vi om, det er så mye nedskrevet av det gamle da, altså sånn skikkelig, skikkelig gammelt, ja. Og, som er på indoeuropeisk språk da, sanskrit. Og der står det om disse comitatus, romerne kalte det comitatus, disse gjengene, rene guttgjenger. Ok. Og først så, jeg tror det var fra det var 8 år til 16, så skulle de være en sånn, de skulle bli fostret. Ja. Nå vi vet om en grav, jeg tror det er i Russland, hvor en hel sånn gjeng er begravet, men tydeligvis av de som var deres venner, så ikke alle har dødd kanskje. For der er hver sånn gutt, 12 år eller hva det er, begravet med sin hund og sin jaktfalk. Ok. Og de var ute og reiste og ble fostret på en måte for å bli krigere. Da. Ja, klankultur. Og dette har preget oss veldig mye i all tid. Også da når man blir voksne, så har man dette som romerne kalt for comitatus. De var fascinert av det. Men dette er da en gammel, gammel tradisjon som de som kalles for germanere og skandinavere opprettholdt ganske lenge. Mm. Og i England så er det det som ble til chivalry, altså riddertiden. Ja. Og i Frankrike da. Men det er de samme røttene. Ja. Der, hvor det er en vannære å dø før din herre. Ja. Det skal ikke skje. Det skal ikke skje. Og, altså, det skjer ikke. Nei. Og du kan offre et liv gladelig for prinsesse, ja. Men det er ikke for å få prinsessen. Det er for at du gjør det fordi det er riddelighet. Ja. Det er en sånn gammel høvelighet, disse dydene, kardinaldydene som vi har fra gammelt av. Det er også en del som kristendommen har inkorporert i seg selv, da. I tillit til tro, håp og kjærlighet. Ja. Men det har jo kommet videre. Vi ser på utviklingen av ordet gentleman, for eksempel, på 1500-tallet, så er det er faktisk en tradisjon helt i våre tider. Da. Også være dydig og være ridderlig. Ja. Protect your woman and fight for a country. Ja, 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 ja. Akkurat sånn som mange barn fostres opp med Super Mario i dag, så er det jo denne prinsessa du hele tiden skal redde. Ja, det er jo det. Ja, men straks du får prinsessa, da stikker jo prinsessa av. Ja. Har du sett det? Altså, sønnen min har spilt mye Super Mario, og liksom, ja, der fikk han prinsessen. Alt han får et ditt kyss på kinnet, så bare forsvinner hun igjen. Og så må han redde den en gang til. Ja. Men det er litt det samme greia. Ja. Ikke sant? Det er en del av sånn Japan, hvor dette er laget, har jo litt den samme krigkulturen, ja. Hvor du gradelig ofte offrer livet da, for enten en prinsesse eller en hersker. Men dette har pågått på sett og vis frem til nyere tid og fått en avart, en arv da. Hvor rene krigerbander har blitt til rene arbeidsbander, til rene fiskerbander på hver sin båt. Ja. Og poenget mitt er at det er mange som har opplevd å ha sin far fraværende i store deler av oppveksten. Mm. Og jeg er faktisk den første i min slekt som har opplevd å ha far min rundt meg ja. I hele oppveksten. Og jeg vet ikke om far min visste helt hvordan han skulle være far i gang. For han har aldri opplevd det, og ingen andre fedre på fars hjemme heller. Nei. Alle har vært enten sjømenn eller fiskere, ja. Og vært borte flere måneder i gangen. Ja. Mens kona, hun var igjen på gården, hadde ansvar. Mm. Stålkontroll, ja. Ikke sant? Men det er ganske andre forhold enn i dag, altså. Men dette er helt en nyere tid. Og far min var den første som brøt ut av det mønstret. Men det er mange som bryter ut av sånne mønstre, altså sånn urbanisering og sånt som jeg har sett de siste 150 år, ja. Ja, for den urbaniseringen, altså når du prater altså på det er en tosidig spørsmål der, holdt jeg på å si. Ja. En ting er, altså så forhold til vår DNA-bakgrunn da, kan du enkelt liksom, se på type mennesker og kategorisere dem for mest sannsynlig hvilken avgrunn de kommer fra?
eller opphav, og hva det som skjer nå I dag? Altså hvis vi kommer fra de viking, de tøffe kåra, ja. Men hva skjer med oss mannfolka nå? For dette går rakt til dundas, føler jeg. Ja. Ja, for det blir jo, nå det liksom, vi skal slette ut gender, og vi skal, alt skal være likt. Og, ja, det så voldsomt. Og hvis du litt sånn guttete, eller litt sånn brutalt, så får du en eller annen label på det, og så blir du stemplet som noe. Så, for det virker sånn at liksom, vi gjør alt vi kan for å rense bort alt det vi egentlig var, da. Vi ser det klarest I disse feministene som går rundt og sier knus patriarkat og sånn. Og jeg så hun ene som ute og gir bok på pressekonferanse om en sånn kvinnesaksbok I Egypt av alle steder. Ja. Nå nylig da, men jeg hadde to versjoner av boken da, for den ene var veldig homovennlig. Ja. Så hadde de renset opp det litt da, for å kunne ikke bli lynsja, var det vel antagelig sensikten. Ja. Men hun har også en sånn bok som heter Knus patriarkatet, tror jeg. Også, Hva betyr det, patriarkatet? Nei, altså at menn har styrt samfunnet da, I tusenvis av år. Ja. Kanskje på tide å knuse det. Ja. Og, men så det så begredelig å se for en historiker som meg, da, at liksom, det så kunnskapsløst, bare det kommer mer enn noen få hundre år tilbake. Da. For hvis man vet hvor dypt dette sitter, I den boken jeg snakket om der, så snakker de om de gamle grekerne, liksom hadde sånn mannesamfunn og spartanerne og litt sånn, det var kriger og sånn. Og så det romerne, og så det vikingene, og så det middelalder. Altså, det så lettfattelig. Men hvis vi vet hvor mye dette her impregnert I oss, I den grad at vi har ikke et blank slate, da, hvis du Nei. Med meg på den, så har vi veldig mye I oss. Ja. Og det jeg tenker på disse dager, da, dette kommer og går. Og for 20 år siden, på slutten av 90-tallet, det var også en sånn der angrep på mannen. Mm. Og det har vi hatt nå, og jeg tror vi litt på vei ut av det også. Jeg ser det på den kanseleringsgreiene, det har jeg tatt helt av denne gangen. Ja, det skal de av. Ja, men på 70-tallet var det ganske ille da, og på 90-tallet, det har vært 20 år. Det virker slik, det egentlig ikke ordentlig bruk for oss mannfolka før det tomt I hyllene for mat og det krig. Ja, før det krig, ja. Da på en måte, da blir vi helter igjen, og så kan vi lage sanger også, og så kan vi få lov til å blø ut for fedreland og barn og kone. Ja. Men, så begynner vår plikt. Ja. Og så når vi ferdig med det, så bare shut the fuck up, og så tar du med kjevla, og så lager du litt bolderkammerat. Ja, ikke sant? Nei, altså jeg må innrømme at jeg ofte har følt at jeg av og til går rundt I dvalia. Ja. For jeg føler meg veldig som en kriger. Mm. Jeg gjør det. Og hvis jeg har jo sittet nok på buffet, jeg har barn, ikke sant? Og prøvd å forklare, det er jo nytteløst, de som sitter I disse institusjonene, hvis jeg ikke tilpasser ordene jeg bruker, eller stemmen min, hvis jeg snakker vennlig, sånn som jeg gjør med deg nå, så det greit. Bare jeg litt sånn klar og tydelig, så jeg psykopat med en gang. Da du ferdig. Jeg psykopat. Ingen tvil om det. Det så rart, for du kan se filmer der liksom kommer en mann da, ikke sant? Nå har jeg glemt navnet. Ja, altså, same. Noen tar så det serier eller whatever, ikke sant? Ja. Så kommer det en mann inn, og så det noe, et eller annet, noen som gullemme, dame eller unge. Ja. Så rydder han opp, ikke sant? Den typiske heltegreien, og så sitter alle og klapper på kino, synes jeg helt fett. Ja, ja. Men, Die Hard, Bruce Willis. Ja, men hvis det skjer noe sånn I hverdagen, ja. Nei, da. Så da går alt gærlig. Men fortsatt så ønsker vi å se de der heltetypene som går inn og rydder opp I urett der og da, ikke skriver mail om det og prater med en advokat I 100 år og så at og frem og styrer stille. De går inn bare rydder opp der og da, ferdig. Men det jo ikke akseptert I samfunnet, men samtidig så helteser vi det. Ja, men nå har vi en ny verdensorden da, plutselig, siste månedene med krig I Ukraina og med Finland og Sverige skal inn I NATO og Russland som begynner å ha atomprøveøvelser plutselig nå. Ja. det vel litt av poenget mitt også når vi snakker om gener. Mm. For jeg må bare innrømme at å leve med frykt, sånn atomfrykt, jeg har vokst opp med. Ja. Kalle krigen og jernteppet og alt det der. Ja. Da jeg vokste opp så trodde jeg at alle østeuropæer, altså alle østeuropæer, trodde de var skittende. Ja. Ja. Altså, også, sånn jeg fikk liksom, avsmak av dem. Ja. En sånn forututtatt holdning til dem. Men jeg skjønte jo at det var en del av propagandaen, ikke sant? Yes. Veldig sånn rettet mot USA, Vesten mot Østen, satt på spissen. Og jeg har jo skjønt at Østeuropa jo fantastiske mennesker. Ja, ja. Og russere og ukrainere, jeg kjenner jo mange. Mm. Akkurat som oss, ikke sant? Ja. Men det sånn at jeg tar meg I det. Der sitter faen meg så dypt I den her programmeringen jeg fikk I oppveksten, skolesystemet og alt.
Men det måtte jo kanskje være, det var det på den tiden da du skulle dø for flagget, og du skulle blø for alt, og offre deg, ikke sant? Og det, vi vokste jo opp med det. Husker du, Sverre, du fikk sånne postordreblad, du kunne bestille en caps, eller en zipper, og sånt. Gutta satt og se på dette hele tiden, ikke sant? Og der var det sånn, kill a commie for your mommy, på t-skjort og sånn. Og det husker jeg liksom at jeg sånn, altså, det var sånne ting du kunne kjøpe på Hamar-Marten, i bodene. Var det? Så hang, det hang jo sånn. Herlig. Men det er jo en sånn der... Mercenaries don't die, just regroup and fight again. Og så, altså, det var masse sånn type informasjon da, som vi vokste opp med. Men vi trengte sånne folk før, og nå i takt med at forsvaret var bygd ned og ned og ned, så har alt snudd opp på noen måter, ikke sant? Nå skal det bygges opp og opp igjen. Og nå blir det kanskje mer behov for folk, for jeg må innrømme at jeg har følt at det har vært som å gå litt i dvale. Du venter bare på at det blir bruk for deg. Og i mellom tiden så gjør du kontorjobben din, eller du gjør det og det, eller så holder du form og trener og konkurrerer. Og så lurer du på, kanskje jeg får bare få unga mine og la dem vokse opp da, så får de ta over den stafettpinnen, at vi, når det trengs, så stiller vi opp. Bare se på Ukraina, det er liksom... Det er jo sånn der, hvis du ser noen ukrainske flyktninger, og så er det en mann i 20-årene, 25 år, 30 år, blant dem, det er ikke akseptabelt. Nei, ukrainere, de blir stoppet ved grensen. Ja. Du kan sende ved kvinner og barn, men mennene skal bli inn og slåss, og alle skal slåss, det er forventet. Ja. Og plutselig er det behov for dem, ikke sant? Ja. Og det er en ganske fascinerende greie, hvor folk, du ser liksom DJ'er og... tennisspillere og sportsmenn og alt mulig, fotballspillere. Ja, de bare, nå skal vi slåss, liksom. Ja. Og da bare vekk med alt det der dagliglivet, moderne greiene. Nå går vi tilbake til noe som er pentet inn i genene våre, rett og slett. Ja, og vi har mye av det i oss også. Så for å svare på spørsmålet ditt, jeg tror vi absolutt har mye på det, altså i genene våre. Og jeg tror ikke du kan se det heller nødvendigvis, altså. Men det er klart, du kan jo ha en sånn her sassy fuck med, som er så hårsår og krenkbar og cisgender og alt det der de snakker om. Hva skjedde med genene der? Ja, eller metroseksuell, husker du det, for 20 år siden? Da var det da fotballlandslaget som tok over etter den store fotballgenerasjonen på 90-tallet. Ja. Det nye fotballlandslaget der da, Jon Arne Riise og de som var med der, ja. De var ikke så flinke som de som var før, og de var mer opptatt av hva slags brylkrem de hadde i håret sitt. Sånn, ja, ok. Ja. Og de var i fronten på det som ble kalt for metroseksuell. Det var for 20 år siden også, da vi hadde samme angrep på menn. Hva metroseksuell betyr? Jeg tror det var sånne her bygutter. Da. Det neste som kom etter metroseksuell var jo hipster. Ok. Det var noe imellom der også, men altså, liksom, at du begynte å fjonge deg til? Ja, du fjonger deg liksom litt da, og jeg ser nå på grunn av at jeg er rap og hiphop, så skal jeg leste en som sendte meg noe, nå skal liksom gutter gå med øredobber og ha sånn blinks, som det heter da, med ringer og greier da, fordi det er kult liksom, fordi noen influensere gjør det, og jeg vet ikke om... Det er ganske grei, altså eneste smykke en mann kan ha er en klokke liksom. Ja, nei, men altså hvis du har en torsammer eller et kors eller hva det, som du tror på. Jo, det er fair enough, ja. Men jeg tenker at... Det er jo ikke blings. Nei, det er akkurat det. Det er blingsgreiene som er spesielt, altså. Og det er klart at det kommer mye fra hiphop-kulturen også. Men jeg synes det er en sånn der degenerering som har pågått i mange år. Og den ser vi hver gang det er sånne lange... trygge perioder. Mm. Vi så det på 1800-tallet også, men Bismarck, han var den store tyske kansleren, Otto von Bismarck, og han sørget egenhendig for at det ikke ble krig på 1880, 1890 og starten av 1900-tallet i Europa. Ja. Det var krig i Sør-Afrika med boerkrigen, de to boerkrigene, men i 30 år da, frem til 1914, så greide han å navigere og styre som en av de viktigste dirigentene i Europa. Og poenget var at han utsatte bare den unngåelige krigen. Ja. Og så glemmer folk da. Man blir late. Dette her skjer med gjennom mellomrom, og nå er vi på slutten av en sånn tid, hvor vi har blitt late. Og vi ser alle disse eksemplene på folk som enten de mister kjønn, eller er forvirret. Mm. Det er kanskje mange mangler et kall. Det kan også være. Ikke sant? Og så er man... i en sånn internett- og skjermalder, hvor veldig mye handler om bekreftelse og
oppmerksomhet, dopamin og hormonene, ikke sant? Og heldigvis er det mange som konkurrerer og har enten er business eller idrett eller mosjon for den saks skyld. Det er en måte også å holde oss litt sånn litt mannlige på, da, på sett og vis. Da. Men det er jo det er ikke for uten grunn at mannsrollen er veldig diskutert og debattert om dagen, og spesielt gutters rolle i skolen. Mm. Og det er ikke for uten grunn også. Men jeg tror det er ferdig med å snu, som sagt. Ja. Jeg tror det, altså. Så jeg, og det første spørsmålet, om du kan se det på noen? Nei, jeg tror ikke du kan det, altså. Altså hvis du ikke har litt sånne ekstreme tilfeller og sånn, men altså, du har tatoveringer, ikke sant? Ja, det var noe jeg fant på i fyllene jeg var 18 år. Ja, ikke sant? Men liksom, det er fra gamle dager. Ja, det var keltisk eller noe, men på den tiden der så var jeg litt kriger. Ja, men på den tiden så var det også litt sånn at de som hadde tatoveringer, da jeg var ung, det var enten sjømenn eller de som var til fengsel. Ja. Det var bare det. Ja, jeg var begge deler. Ja, ja, nettopp, ikke sant? Og det var en greie, og det har du fortsatt i Japan. Ja, ja. Ikke sant? På disse yakuzaene som, de er ikke så store, men de har fullt av tatueringer. Mm. Og det er derfor du ikke kommer inn på svømmehall i Japan hvis du har tatuering. Ok. Ikke noe sted. Nei. Fordi da slipper inn yakuzaer, og det er fælt. Det er fælt. Ja, ja, men altså, de dreper folk. Så, ja, ja. Ja, da er det jo dårlig. Ja. Nei, apropos, det var en eller annen bok jeg leste. Uff, jeg husker, ja, samme. Jeg er dårlig på hukommelse der. Men det var i hvert fall en sånn fantasibok fra Sverige, med en masse mordere eller noe. Og så var det sånn stående bak en jente i kø, som det var litt plagsom. Så han begynte å lot seg irritere over henne, for det var høylytt og ditt og datt. Så hadde vel en tatuering på halsen. Til slutt så prikket han henne på skuldra, og så sa at du, det er to typer mennesker som har tatuering. Og det var, hva sa for noe? Det var sjømenn og krigere. Ja, ja. Nei, det er sjømenn og horer. Ja. Og vi begge vet at du ikke er en sjømann, sånn. Sin stakkars jente. Ja. Nei, ja. Nei, men før så betydde jo, og det begynner å bli noen år siden, jeg tok tatuering på tida der, så var det på en måte et statement. Nå kan det være full sliv. Ja, ja. Og leve et vanlig, normalt liv, da. Men det var ikke normalt før. Så det er en trend som har skiftet på seg. Ja, nå skriver jo folk historien sin mer. Ja. Så jeg ser det på en måte, hadde jeg ikke hatt noen tatuering nå, da, ja, så hadde jeg ikke tatt det. Men det er spesielt, altså jeg snakket med Dag Thomas om det her på hans podcasten uten navn, fordi han har ikke tatuering han heller. Nei. Og vi kan ikke få tatuering vi nå. Nei. Fordi det er nesten bare vi oss som er rene på en måte. På ja, huden, ja, det er kulere å ikke ha det nå, ikke sant? Ja. For alle har. Ja. Men jeg er litt fascinert over disse 17-18 år gamle guttene og jentene, som bare tatoverer seg fullt overalt, og plutselig er face tats en trend. Skal du ha en rundt øyet eller et eller annet? Da må du ha hattgjerne noen hvis du skal ha ja, egentlig så burde det da. Det kan ikke bare være sånn wannabe-kriminell, for da er det posing. Tatovering på halsen også. Og jeg husker fra noen yngre, når du var inne i noen fengsler, noe greier, så da hadde du gjort en del stygge ting. Ja, ja, men sånn er det ikke noe lenger. Så nå er de, på en måte tatoveringen blitt litt utvannet. Da. Mm. Men det er jo sånn samfunnet endrer seg jo. Jeg må si jeg er fascinert av disse unge menneskene, fordi jeg husker så godt da jeg vurderte tatuering da jeg var 20 år eller 18 år. Eller, tenkte jeg, hvordan vet jeg om jeg kommer til å like, eller om jeg er den typen jeg er når jeg er 30? Ja. For det er jo en sementering på en måte, altså du fastsetter litt hvem du er da, utenfor den tatueringen du maler på deg. Er det ikke sånn vi skal lære å vokse utover livet? Ja. Du er ikke den samme person når jeg er 30 som du er 18. Nei. Og da er det litt dumt å gå og drasse på, i hvert fall jeg husker godt fra det jeg var på sånn, og på Sydentur husker jeg, og så alle disse engelskmennene på Gran Canaria eller et eller annet sånt sted da jeg var liten, så var det en kar som hadde tatovert på magen 6 og pil ned, sånn tjukk ølmage, ikke sant? Og så går han rundt med datteren sin ved bassengkanten, og det er liksom så... Nei, jeg hadde hatt muligheten, så jeg tror ikke... Jeg tenker vel egentlig ikke så særlig over det, men sånn dag til dag så tenker jeg... Hadde ikke vært jævla mye med oss, hadde jeg tatt den bort. Sånn er det nå, fordi du er mer spesiell uten, egentlig. Ja, så, faktisk. Ja. Så ikke det at det er omgjør at det skal være så spesiell hele tiden, men jeg... Og så er det fokuset på tatueringer, da, som er krigen i Ukraina, det har vi ikke sett før. Det som skjer nå, hvor de ser på tatueringen til folk. Har du noe som kan tolkes som sovjetisk, eller kommunistisk, da er du ekstremist. Og har du noe som kan tolkes som...
høyreorientert, radikal nazist, ja. Så blir det tatt ganske hardt av russerne. Og det inkluderer en del vikingtatueringer. Gjør det? Ja, sånn som den der tre trekanter som går i hverandre. Det heter et eller annet, jeg husker ikke, men det sånn vanlig og valnute og sånn. Det sånn vanlige vikingtatueringer fra gammelt av. Men siden nazistene likte de tatueringene, så er det mange russere som nå i dag, når de ser det på noen, og tatt, som de har tatt til fange, mm. så kaster de bort en stein til dem og sier ta av. Fjern. Fjern, ja. Hvis ikke, så dør du. Da har du et valg. Nå har du jobben. Ja, da har du jobben, ja. Altså, det er en del sånne bilder som kommer fram nå av folk som driver og har fjernet tatueringene sine med stein, da, for å ikke bli drept i fangenskap. Yes, en navn, da. Så det er litt voldsomme ting som skjer nå, så jeg bare tenker meg hvordan det, dette her med den økende tatueringsgreia, om det er noe som kommer til i fremtiden. Det var jo sånn etter krigen nå, på 2. verdenskrig i hvert fall, så SS-gutta hadde jo blodtypen tatuert. Ja, ja, ja. På innsiden av armen sin. Mm, mm. Og den ble jo da plukket ut etter krigen, for den var det eneste soldata ja. Som var tatuert det. Ja. De hadde blodtypen under... Ja, ja, riktig. Ja. Det er jo også et poeng. Nei, så, men altså, jeg tror vi er i en liten sånn endringstid nå. Ikke bare liten, men det er veldig mye som skjer nå. For eksempel dette med at Norden for første gang er på lag på århundrer. Ja. Det er snart 500 år siden Norge, Sverige... Danmark og Finland var på samme side i en krig. Ok, det var jeg ikke klar over. Ja, det var mot Russland faktisk. Mm. Det har ikke skjedd siden. Og, jeg er litt skeptisk når dere bråker med russerne. Ja, ja, det er klart. Jeg liker russere veldig godt, men det er jo litt voldsomt det som skjer i Ukraina nå, uansett ja, hvor ja, det har startet. Ja, ja, ja. Og det er brødrefolk. At brødrefolk dreper brødrefolk seg selv er jo ekstremt. Men det som skjer nå i Skandinavia med Finland er jo også ganske ekstremt da. For aldri før har vi hatt mer penger til å bruke på forsvar. Og det skal bygges opp, for det er nesten på null, ikke sant? Norske forsvaret er jo ikke, i praksis er det jo litt sånn, ja. Det har veldig mye gode ressurser der da. Det har man jo. Ja. Men det blir kuttet til beina. Ja. Og nå skal man begynne å bygge opp igjen da. Og, så det blir jo, altså aldri før har Norden vært sterkere. Bare se på jagerflyene. Greit, det er bare 250 stykker da, men det er jo... Det er det nå. Ja, 100 jag og resten F-35 i Danmark, Finland og Sverige. Nei, og Norge. Ja. 150 stykker. Det er ganske voldsom slagkraft det, altså. Ja. De kan jo ta rotta på hvilket som helst av russiske fly. Mm. Så det er litt så spesielt når man planlegger på en helt ny måte. Det norske forsvaret har jo vært basert på en sånn linje i Troms, Lyngen-linjen. Mm. Hvor de skal stoppe russerne. Ja, de greier ikke å stoppe dem på Vidda. Nei, da kommer nei, de over, ikke sant? Så de tar dem der hvor det er minst i Norge. Ja. For de regner med at Sverige er nøytralt. Mm. Derfor så har russerne også en egen sånn, hva er det heter for noe? Bataljon? Ikke bataljon, men det heter noe, ikke betong heller. Det er i hvert fall et spesielt type forsvar, ja. Eller angrep. Da, Norge har vi forberedt angrep på det russiske, de har to faser da, hvor de skal ta helt opp til Finnmark, ja. og til og med Finnmark, tror jeg. Helt opp til Svalbard og Finnmark. Ja. Ellers kan de ta enda lenger ned til Troms og ut mot Island. Men liksom, der skal russerne komme. Mm. Og så har man forsvar mot det, forberedt planer og sånt, basert på Norge og NATO, men uten Sverige og Finland. Men da er det en helt annen situasjon. For det russerne vet alt for godt, det er at gjennom Finland kan det ikke gå. Nei, Finland er mye sjekke. Nei, men det har jo noe med geografi også. Ja. Det er så mange innsjøer. Ja. Jeg har vært en del i Finland, det kan jeg skrive noe på. Ja. Nei, altså, bare se hvordan det var i Ukraina da de prøvde å komme seg til Kyiv. Ja. Hvis de ikke kan gå på veiene. Ja. Og det er ikke mange veier i Finland, og det er en grunn til det. Altså. Jeg tror fra gammelt av, så vet jeg at de stående avdelingene inn mot norske grenser, der er det jo sånn... pionertropper som er veldig dyktige på brubygging, for det eneste forsvaret vi har oppe i Finnmark er at det ligger ladninger med sprengstoff i fjelloverganger og bruer. Ja. Så det eneste vi kan gjøre her er å smelle ned det for å sinke russere på tur inn, og så kommer det da indre Troms som vi da skal begynne å fighte. Ja. Men den første biten så handler det bare om å sørge for at troppene får beveget seg så sakte som mulig. Da. Ja, og i Lyngen, så når man begynner å nærme seg Lyngen, Alteide, litt vest for Alta, der begynner det å tettne seg til, liksom. Ja. Og en ting er at du kan gå over Vidda der, men selv det er jo litt utfordrende, da. Det er jo ganske lett mål for hvis vi har
et luftforsvar med fly som fungerer. Ja, ja. Og det har vi jo. Ja. Så det en helt ny tankemåte, og det jeg tror det en helt ny selvtillit også. Tror du det kommer til å smelle? Magefølelse? Nei, jeg tror det skal veldig mye til, ja. Ja, du tror vi klarer å kommunisere og slappe av litt rann? Altså, på den ene siden så må jeg bare si at det var det jeg egentlig skulle si i sted. Det som Bismarck gjorde på slutten av 1800-tallet, med å utsette krig, så at folk liksom, det går 30 år, da glemmer man hva krig er. Folk blir bløte og mjuke, og jeg har sett bilder av da Første verdenskrig startet, hvordan folk går ut i gaten og jubler og sånn. De husker jo ikke hvordan krig er. Og da alt som har kommet ut av krigstraumer, av de som overlevde krigen på 1920- og 1930-tallet, det er jo hele Ernest Hemingway sitt forfatterskap. Alle er jo fucking skadet. Det er sånn der Rum Diary. Okay. Det er en film. Det er den filmen hvor Johnny Depp møtte Amber Heard. Og det er litt av en film. Det er ikke bra. Det er litt av en film, altså. Og det hva er jo, filmen for noe? Rum Diary. Rum Diary. Okay. Altså romdagbøkene, skrevet av han der rockerjournalisten, eller som bare var full hele tiden. Ja. Jeg husker ikke hva han heter. Okay, ja. Ja, men i hvert fall, Johnny Depp kjente han før han døde. Ja. Og så var det lett for han å spille den typen da. Og han skrev jo ganske sånn bonanza journalistikk på spesielt de karibiske øyene, og den Rum Diary handler om Puerto Rico og griske kapitalister og mye korrupsjon og, men det er ganske fascinerende på veldig mange måter da, for alle som har sett litt på rettssaken mellom Amber Heard og John Depp også, siden de møtes i den filmen. Men det er litt sånn Det er litt pussig hvordan man har hva skal vi si, alle er skadet i den filmen også. Når jeg så den filmen tenkte jeg veldig på Ernest Hemingway og det han skriver om alle de typene. Han beskriver så utrolig godt disse typene som er bare totalt fucked up. De har PTSD hele gjengen. Ja. Og det har Ernest Hemingway også selvfølgelig. Ja. Så det er bare å skrive ut traumer egentlig, fra mellomkrigstiden og Første verdenskrig, og da Andre verdenskrig startet, så skulle alle inn der, til og med Ernest Hemingway med alle de skadene han har, skulle inn der, fordi de føler en annen form for trygghet med, i hvert fall noe de kjenner igjen, eller kanskje de vil dø for den saks skyld. Ja. Men før Første verdenskrig, så har en sånn samme, litt sånn fase som jeg har hatt nå, for nå har vi også hatt en periode på rundt 30 år, siden muren falt. Hvor vi ikke har vært ute for noen prøvelser. Det har ikke vært behov for mannfolk som deg og meg som kan... altså, det året jeg hadde i militæret, jeg tok sånn ett år i befalsutdanning, det var helt fantastisk. Ja. Og jeg har jo drømt om å ikke krige, men å oppleve lignende ting igjen, ikke sant? Så jeg burde jo vært i HV, men HV er jo blitt kuttet ned til beinet også. Ja. Forsvunnet masse avdeling, hadde sånn eliteavdeling, det er jo helt borte. Ja. Bare for å nedskjære, for det var ikke behov for det, nei, sa politikerne. Ja. Problemet er jo litt når folk ikke husker. Mm. Og for meg er det en trygghet å leve med frykt. Ja, det er vant til det. Ja, og frykt for atomkrig, frykt for krig, det er noe jeg kan navigere. Det som er vanskelig for meg, navigere sånn her moderne samfunn med en ekstrem, etter min erfaring, fint følenhet. Og sånn, jeg er litt uvørende av meg, så jeg sier masse ting, så plutselig jeg krenker folk uten at jeg vet det, ikke sant? Det er ikke meningen. Nei. Men nå er det jo til og med opplæringsloven. For i skolen så er det jo, du tar ikke hensyn til hva som er hensikten. Nei. Med hva du sier. Det er hvordan det oppleves. Ja, ja. Og da kan da hvem som helst si hva som helst av hvordan du opplever ting. Altså der har du hele MeToo-greia, ikke sant? Ja. På sett og vis også, ikke sant? Jeg opplevde at du krenka meg. Ja. Ja vel, ok, greit. Jeg så en sånn dame her nå nylig som var ute, en skuespiller, og liksom... Ja, han er fæle Weinstein, og han var jo fæl da. Men hele Hollywood er jo sånn. Ja. Det tiltrekker seg fæle mennesker også. Dessverre, altså, på godt og vondt. Så du får jo noen superstjerner, og så får du veldig mange som er den der mølja. Og det er, jeg har vært mye i USA, men jeg har vært en del i Hollywood også. Jeg har sett da disse som prøver å make it og break it, ikke sant? Og det, folk går jo over lik. Det er en sånn kynisme som har vært helt sinnssyk. Altså opp på toppen. Moralen blir borte. Ja, det er alltid dekadense. Men er det, altså, i det moralen forsvinner da, i et samfunn, om det er Hollywood, eller om det er politikk, eller om det er militær, altså etter, handler det om at det blir gradvis bygd opp en ukultur
For, det, for jeg kan liksom ikke, altså jeg skjønner jo at det er noe stygt i deg, og det er noe stygt i meg, det er noe stygt i oss alle, men er det en ukultur ja. Som gjør at dette der bobler over? Jeg tror det er to ting, dekadense. Det vet ikke jeg hva er. Nei, altså at ting sklir ut, du har ikke forskjell på rett og galt. Okay. Når alt er relativt. Altså alt er... Ja, du har ikke klare grenser. Nettopp, yes. Ikke sant? Religion forsvinner, moral forsvinner, dyde forsvinner. Du kan bare resonere deg til ettertid om det du gjorde var riktig eller galt, utenfor å bare velge et narrativ. Ja. Alt er bare sånn... altså, vi har veldig mange eksempler på det da, opp innom historien, og man har litt sånne tider, men på 70-tallet var det også sånn som vi har det litt nå, ja. Hvor det er opp til deg selv å avgjøre om du har opplevd noe fælt eller ikke, eller... også handlingene dine ja. og for mange så kan man oppleve det som en disintegrering heter det ja, det var vanskelig ord ja. At samfunnet pulveriseres litt det faller litt sammen på hvilken måte da? At sånn som du og jeg som husker sikkert 70-tallet, 80-tallet vi har vokst opp med et sett med det som vi kanskje forbinder med trygghet, men med hvordan samfunnet fungerer, hvordan det mellommenneskelige fungerer, og har en del gode opplevelser med det. Mm. Og hvis det forsvinner, så oppløses da samfunnet litt også. Mm. Mm. Og da lurer vi på hva er det som skjer egentlig, ofte. Mm. Og så kan man få panikk for det. Og dette er jo endringsprosesser, kan man godt si, men hvis endringsprosessene fører til noe nytt som man ikke kjenner, med nye begreper som man ikke vet hva slags ord man kan bruke når man snakker, så er det en følelse av at samfunnet disintegrerer, eller, altså disintegrate, eller pulveriseres, mm. eller oppløses. Mm. Mm. Så det kan være en... Jeg føler at noen ord får for mye betydning. Mm. Altså du kan sette sammen noen bokstaver, mm. og så kan det være make it or break it fra karrieren din. Hvis du putter de bokstavene sammen, så blir det et ord. Og så blir det for lite fokus på hva du mente med det ordet ja, du sa det. Ja, at du tar kontekst. Så ja. Meningen din, altså du kan si det med et godt hjerte som en kamerat til meg på en eller annen ordentlig måte, ja. Men så velger du feil bokstavsammensetning, så gjør du det til et monster. Mm. Men hvis du sier et annet ord, en annen sammensetning, med akkurat samme mening, så er du helt. Ja, det er klart. Det er klart. Da bryr du deg, ja. Eller hater. Ja. Og da blir det veldig opp til meg da, hvis ja. Du bruker det ordet mot meg, om jeg velger å definere det ja. Som hat, eller nettopp. Positiv kritikk. Ja. Og da begynner det å bli vanskelig, for da... Da er det ikke noe kontekst, ikke sant? Du hører bare på det du vil, og tolker det sånn som du vil. Ja. Og et annet resultat av det, som er litt andre jeg skulle inn på, er at da blir samfunnet veldig overfladisk. Ja. Det blir ikke noe grunn, det blir ikke noe substans. Alt er bare fake uansett. Ja. Det blir mer kynisme, ja. og det avler, nå skal jeg komme med et annet ord, misantropi. Si meg ingenting. Hvis du tror at mennesker er født gode, ja. Og så kan det bli korruptert, eller altså korrupte av samfunnet, ja. da er du ikke misantrop. At alle mennesker har noe godt i seg når de er født, ikke sant? Mm. Tenk på den berømte boken Fluenes Herre, hvor en gjeng med ungdommer havner på en øde øy, mm. Og så kommer bare det verste i menneskenaturen ut. Mm. Fordi det bor i genene våre, eller et eller annet sånt, ikke sant? Ja. Jeg opplever at veldig mange politikere og maktpersoner er misantroper. For de har den kynismen som skal til for å få makt. Mm. Og jeg tror veldig mye av dette her handler om makt også. Mm. Ikke nødvendigvis den politikken og innholdet i det, men at det er bare rett og slett å grave til seg mest mulig makt. Nærmest ubevisst også for mange. Du skal kontrollere folk for å ta ansvar. Ikke sant? Nå må vi gjennom... Vi har et veldig gjennomregulert samfunn. Ja. Men jeg opplever at det har blitt verre med årene. Handlingsrommet, for eksempel, ta biltrafikken. Ja. Altså, den offisielle holdningen til Norge er at vi skal ha null i trafikkdød. Ja. Det vil jo aldri skje. Nei. Altså, hva slags holdning er det? Det skal vi gjøre da vi ser fartsgrensene mer og mer og mer, ikke sant? Så vi kjører 20 snart i Oslo, og skal vi foreslå at det skal være 30-grense i hele Oslo sentrum. Mm. Og det er jo også litt miljøfokus, da vi vil ikke at folk skal bruke bil, ikke sant? Så gjør det enda mer vanskelig. Men det har noe med at man tar noen maktpersoner, vi tar ansvar på vegne av fellesskapet ved å ta de harde beslutningene, ved at de har denne misantropiske holdningen til menneskenaturen, mm.
Vi mennesker er født fæle og onde, og hvis vi får styre oss selv fritt, det jeg vet at du ikke tror på, tror jeg. Men hvis vi får styre oss fritt, ikke sant? Hvis du og jeg får gjøre hva vi vil, det finnes ikke lover og regler. Jeg går ikke ut og finner på noen kokos. Men vi vil ikke drepe folk der. Nei. Vi vil jo leve som et velfungerende samfunn. Men samtidig så føler jeg også at det en sånn balanse, at i det du og jeg og andre forstår, at altså veien til helvete er brolagt med gode intensjoner. Så hvis vi klarer å forstå at det bor et eller annet jævla mørkt inni deg, et eller annet jævla mørkt inni meg, fra grunnleggende av, så er vi ikke noe bedre egentlig enn de verste. Og hvis vi på en måte har respekt for det hele tiden, og holder det i sjakk, og er klar over det, så kan du tenke noen ganger at ok, nå går jeg i den retningen her, så tenker du, hva var intensjonen min her? Hva ønsker jeg å oppnå med dette her? Og da trenger man kanskje samfunn hvor det ikke er for mange mennesker, og gjerne sånn som oppe i nord her, hvor det er så marginalt egentlig, at man må passe litt på rett og slett, hvis ikke så kan flere folk daue. For da får du kanskje litt konformitet, men du får et sånn samarbeidende samfunn, hvor folk sier fra, hvor folk har høy grad av tillit, og kan snakke sammen, men sånn har ikke overalt selvfølgelig. Det å si fra, altså, jeg mener, nå vet jeg ikke om en eller annen filosof som sa at hvis du ser det, så kan du si det. Ja. Men det har jo havnet på havet nå. Ja. Du kan jo ikke si det du ser mer. Nei. For da kan du bli puttet i en bås. Hvis du sier at jeg ser en trend, som er sånn og sånn, og du sier det, så skal de putte deg, altså, det er jo ikke riktig. Jeg tror det også handler om makt. I bunn og grunn så gjør det også. Kontrollere andre. Ja. Det er de gode intensjonene. Vi gjør dette her fordi det er det beste for mennesket. Ja. Vi gjennomregulerer samfunnet, så vi har knapt noe frihet på sett og vis. Ja. Trafikken er jo bare et eksempel, da, men new public management, skolesystemet som skal avle flere byråkrater, altså korrekthetsmennesker i en korrekthetssamfunn. Mm. Du blir bare flink til å svare korrekt på hvert spørsmål. Men du kan ikke en dritt ellers. Svare ikke fra hjertet. Nei, men du kan svare på alt da. Altså det er bare overfladisk, ingen substans, ingen dybde. Mm. Og jeg tror løsningen på det her, det er at vi skal ha litt bølger, vi skal gå litt opp og ned og frem og tilbake disse tingene som skjer. Det skal være litt krig av og til. Tidvannet tar det. Vi skal kjenne på frykt. Det er det normale vi mennesker har levd med i tusenvis år. Og for mange som meg, så er jo den form for trygghet i seg selv. Mm. For det er normalt for jegertypen, kanskje, å sove lett, våkne lett, sovne lett også. Mm. Men liksom, ok, alt er trygt. Ja. Og jeg har alltid hatt det sånn, for eksempel. Ja. Nei, at den politiske korrektheten tar bort, altså hvis jeg bare sa, nå kjenner jo ikke han Jonas på noen slags måte, men jeg så jo den som sikkert resten av norske folk har sett, da han ble tatt i en ren løgn på TV2, et eller annet i utlandet. Ja, og så var det en annen dame som hadde spist noen vafler med en, og så var han også tatt i en løgn der, men når hun da ble intervjuet, så går hun inn for å bruke vanvittig mengder energi for å unngå og si det som er sannheten. Ja, ja. Altså, nei, det er lyveren. Det vil jeg ikke si. Nei, ikke sant? Vi alle ser det, men vi kan ikke si det. Ja, men konsekvensene er så voldsomme. Men likevel så velger vi han inn. Vi vet at han har blitt tatt i... Altså, dette er bare overflaten. Vi vet at han blir tatt for å være en ren løgner på det området der. Ja, sånn, ja. Men det blir ikke tatt opp i Stortinget, og når intervjuer henne. Ja, men det han sa der, han sier jo det, og så bare... Ja, det var hans tolkning, i stedet for at man sier rett ut, nei, det er jugeren. Men du, fordi man skal være så politisk korrekt, og man skal ikke si ting så direkte heller. Ja. Jeg er jo veldig konfliktsky som folk i Norge og i Sverige, og jeg kommer fra et fiskersamfunn da, på Nordmøre, hvor hvis du ikke hører etter på båt, så kan hele båten dø, så du må faen meg høre etter. Da får du en på kjeften hvis du ikke hører etter. Ikke sant? Og sånn er det jo, det er jo overført litt til samfunnet på land også, i kystsamfunnet på Nordmøre. Ja. Så det er ganske harde bud og tøffe kår, og du får høre det, men det skaper jo en del gode konfliktsterke mennesker da. Mm. Og jeg kjenner mange nordmøringer som har det, og jeg har det selv også, og far min har det absolutt. Men det er en tradisjon å si fra. Og nordlendinger har jo også det her, ikke sant? De bare sier det dønn ærlig, sånn som det er å legge på litt banneord. Mm.
Men det er ikke så, og bergensere kanskje også, men det er ikke så mange andre nordmenn som har det der, altså. Og jeg tror, for å si det enkelt, jeg tror makt korrumperer. Altså, får man for mye makt mellom hendene, så er det vanskelig å unngå å være korrupt. Ja. Og, det skjer noe med deg som menneske? Ja, som menneske, ja. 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 Og du kan se bolsjevikene, eller i sovjettiden, så prøvde de å fjerne religion, de prøvde å fjerne alt av... De hadde jo klare formeninger om hva en god bolsjevikk var. Ja. De hadde godt familieliv og sånn. De kunne bare så jævlig torturere som bare det, men de skulle hjem til et godt familieliv. Aha. Igjen da, bare overfladisk, ikke sant? Men, ja. Men det gikk ikke å fjerne religion. Jeg har selv vært i Krim og i Azov og samlet DNA og i Tjetjenia, Georgia, Aserbajdsjan, Kasakhstan og Russland da, en del, og møtt folk som har opplevd og fortalt meg mye om fra sovjettiden. Også folk i maktposisjoner, da, hvordan de har gått fra å være utenfor KGB. Ja. Det er sant at vi må bare joine dem, for det her kan vi ikke slå. Og så går de inn i KGB, og så har de barn, dette er liksom besteforeldre, og så har far vokst opp i KGB, og så har han vokst opp. Det var en kar jeg snakket med som, du er satt, du blir med liksom, på, på systemet. Men jeg har snakket med så mange som sier at altså, religionen er jo sterkere enn noensinne i Russland i dag. Men bolsjevikene prøvde å fjerne det i sovjettiden. Men hvis du fjerner religion, så kommer nok folk til å finne noe tro på uansett. Ja. Bare erstatter det med noe nytt. Ja. Fordi det er også en del av vår mennesketur, har et behov for å tro på noe. Ja. Og det tror jeg er viktig å respektere. Vi kan ikke fjerne religion som man har trodd. Det har vi lært i hvert fall de siste 120 årene. Men så er det noe med det her. Altså, det er ikke sunt for et menneske å ha makt og kontroll over så mange mennesker. Tenker jeg. Fordi du blir korrupt. Det går til huet på deg på alle mulige måter. Og vi ser det gang på gang på gang. Og det er uansett parti det der. Og jeg tror ikke det er mulig for en politiker... Og så tenkte jeg, hva slags liv du skal leve? Jeg har møtt på en del sånne, spesielt unge kvinner som skal bli politikere. De kan ikke gjøre en dritt. De tør ikke gå på fylla, de tør ikke gjøre noe. Fordi de er redde for at de skal få et eller annet plett på rullebladet sitt, holdt jeg på å si, eller på ja, noen rykter om seg, som kan ta dem senere når de skal bli politikere. Altså, de opplever ikke, de har ikke levd, de har ikke hatt en jobb engang. Nei. Og så skal de styre og bestemme, og så får de så mye makt. Og det er da de kan bli fort misantroper også, fordi de tenker, herregud, det er dumme folk her. De er som sauer. Ja. Så nå må vi styre på vegne av dem, ikke sant? Og det er den følelsen jeg har hatt, sånn der, hvis jeg spør, nå kjenner jeg ikke noen sånne store politikere, men hvis jeg spør folk som er sånn altså politisk orienterte, da, eller altså veldig gode på dette der, så føler jeg, altså, eller, sånn, hvis jeg ser intervjuer også, så er det sånn der, hvis du stiller et spørsmål, da, med hvorfor er det, så setter jeg her lille gutten min, altså, ja. dette blir litt for vanskelig, det jeg forstår, så vi gjør det enkelt, og så bare følger du dette her, men dette er over din IQ. Fatteevne. Ja, til å... Og det jeg opplever noen ganger, at politikk egentlig, hvis du bare følger magefølelsen, og er et decent menneske, så trenger ikke ting å være så komplisert. Altså, om du snakker på den gassledningen ut, og ditt og datt, vindmøller opp og ned i mente, så kompliserer du det så mye, så du skjønner ingenting til slutt. Ja. Men når alt koker ned til benet, skal vi ha den eller ikke skal vi ha den? Hva vil folk? Vi vil ikke ha den. Ikke sant? Ferdig. Og da er det ikke noe mer å diskutere rundt det. Ja, da trenger ikke gjøre det mer komplisert, ikke sant? Jeg var jo veldig sinnet på Arbeiderpartiet på 90-tallet, for jeg var en av de som stemte nei til EU i 94. Ja, det bomma du. Ja, og så kommer da Jagland ett eller to år senere, da han skulle bygge det norske hus, og sier så utrolig ovenfra ned, sånn hovent nærmest, ikke sant? I hvert fall sånn jeg oppfattet det. Ja, dette forstår ikke du, lille venn. Nei, men det var selvfølgelig skal vi inn i EU. Ja. Folk må bare forstå hva EU er. Ja. Altså dere var jo bare bønder og sauer og stemte feil. Så det er bare et spørsmål om tid før vi skal inn i EU, sa han. Jeg ble så provosert. Ja. Neste som skjedde var at det kom sånne regler fra EU om kromningen på agurken og sånn, liksom helt absurde. Det var så voldsomt. Og vi er jo mer integrert enn veldig mange EU-land. Det er sjukt. Til EU, ja, på regulativer og lovverk. Så det var klart, jeg gikk jo ut her og sa noe på podcasten i Wolfgang V om ACER og sånn, jeg var veldig mot det. Så kommer selvfølgelig en av sånne fjotta som skal være bedrevitere og si at det her forstår det ingenting på, ikke sant? Ja. Så tar det personen i stedet for å ta saken. Ja. Og det er helt greit at folk har forskjellig syn på ting, og det må vi akseptere. Ja. Og det synes jeg er helt greit, for det... Da burde de akseptere denne to ganger avstemningen vi hadde da.
Ja, ja, for jeg har jo opplevd det der før, ikke sant? Ja, ja. Jeg har jo sett så mange ganger før hvordan folk sier, ja, men se her da. Hvis 1 pluss 1 blir 2, men, og 3 er der, og så, det er ikke mulig at vi skal bli mer kontrollert av EU eller Europa, på grunn av Acer for eksempel. Ja, men hva med indirekte da? Mm. Hva med det andre som egentlig handler om makt som vi ikke kan kjenne eller føle på? Mm. Det som er at du blir låst i praksis. Mm. Mm. Som Merkel i Tyskland som plutselig skal ha oljeledning fra Russland til Tyskland bestemte hun for 5 år siden. Mm. Det er så idiotisk nå blir den skrota da, men det er så vanvittig idiotisk og naivt at selv i dag er det uforståelig at lederen av Tyskland ja. Ville det. Kunne si noe sånt? Ja, helt vanvittig. Altså, men det er mange tyskere som klør seg i huet over akkurat det nå også da. Så. Ja, ja, ja. Nei, men der igjen så har vi den der ukulturen, da, sånn, og det jeg tror jeg var noe, jeg lurer på noe av Joe Rogan, jeg hørte en episode, en eller annen sånn jerngubbe, holdt jeg på å si, som prappet som forhold til, fra krigen eller ditt og datt, og så den biten der. Men hvis du blir en del av, altså hvis du blir en del av noe som oppfattes som en elite, så blir det deg og den gjengen din mot dem andre. Og så kan du gjøre fæle ting, altså du kan ta deg rettigheter, for de er ikke en del av deg. Ja. Og da fjerner vi litt den der, da fjerner vi det at du og jeg faktisk er brødre fra DNA, at vi er fra ja. Samme herkost. Ja, ja. Og vi skal bry oss hverandre, men så lenge jeg er på den ja. Siden, og du er på den siden, ja. så kan jeg trampe på deg så mye jeg vil. Ja. For dine følelser teller ikke, for du er ikke en del av eliten. Ja. Og det er skummelt. Ja, det ser vi så mange ganger i historien. Da. Han Bjørnebo skrev om det i Bestialitetens historie. Ok. Han skrev ganske bra om Jens Bjørnebø også ja. Hvordan det var i de baltiske statene ja. Altså Estland, Latvia, Litauen i mellomkrigstiden ja. Helt forferdelig tid, altså angiver overalt, ikke sant? Barn som sier fra til voksne. Det har vi fått kjenne litt på under koronagreiene nå da. Ja, naboen tipser og... Ja, barna dine skal tipse hvis du ser far eller mor ikke er innenfor liksom. Altså du kan bli tatt, ikke sant? Og det er ja, i sånn der i godhetens tjeneste eller ikke sant? Nei, det er litt voldsomt. Ja, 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 det blir veldig, veldig. Og, men det, og der, du som er historiker ser jo dette her også mye bedre enn det jeg klarer å se, men du ser, under 2. verdenskrig da, så prater de på at Stalin, de skjøt sine egne hvis de gikk tilbake og rykket bak. Ja, ja. Mm. Og så sitter jeg og ser noen dokumentarer på 1. verdenskrig. Mm. Engelskmenn gjorde det samme med sine. Mm, mm. De hadde jo folk som stod i skyttegraven og skjøt gutta sine hvis de kom tilbake igjen. Mm. Og så har du RAF med de Lancaster-bombera sine. Så de drev bomba da, militære mål, ikke sant? Stakket kurs og ditt og datt. Og så viser det at de fikk ikke ned produksjonen på tyskere. Og likevel klarte de å produsere. Så fant de at da tar vi hele byen. Mm. For det er jo de sivile, de jobber jo på de fabrikka. Teppebombing. Ja, teppebombing. Og så sprenger de først for å slå av taket, og så slipper de brandbomber etterpå. Ja. Og de sier at det på det siste året de drev med den brandbombinga, så var det bortkastet, for tyskere var på knæra likevel. Mm. Men på grunn av at det var oss mot nazi, ja. så fikk da de på en måte kjørt til alle en sånn legitimitet å drepe kvinner og barn allikevel. Det var samme med atombomben også. Du får avsluttet krigen tidligere, færre engelske liv dør i godhetens tjeneste på en måte, velmenende. Ja. Da er det bedre å gjøre det. Så du tar flere liv. De sier jo at den atombomben også var helt waste, ja. Sier de. Ja. Og de kunne tatt dem uansett. Dresden, den fantastisk vakre byen Dresden, er det mange tyskere og andre som snakker om. Det var vits med å teppe på med det da, helt på slutten av krigen. Ja, og det var jo ingen vits selvfølgelig. Null. Og der smelter de av taket først, og så fosfatbomber etterpå. Men dette er jo igjen da makt, ikke sant? Og det er makt som virker. Jeg tror folk mangler kanskje litt oppfatning av hva som er makt, og hvordan makt virker. Mm. Vi så det for 20 år siden, da vi skulle liksom ha en ny verden, 90-tallet spesielt da, før 9/11. Mm. Vi skal ha en ny verden, og alle skal være venner, og det skal bli så fint, en sånn moralisering. Som vi opplever nå i disse dager også, hvor liksom vi har en oppfatning av hvordan verden skal være, og den bør alle følge, for det er det beste. Mm. Nordmenn er veldig, veldig flinke til å moralisere der, og vi har jo politikere som Børge Brende i World Economic Forum, for eksempel, som jobber tett med han, Klaus Schwab,
Svab, hvordan type er det? Ja, jeg har ikke peiling ikke, men, altså, det, men altså, det den moraliseringen som du tar ansvar, du har mye makt, og hvordan skal vi få det her til så det blir bra? Ja. Og dette jo sånn, dette bare variasjoner på tema, det skjer hele tiden. Var det en svab der, så noen slekta, noen kom egentlig fra Rothschild-familien, eller altså, hele familien så har vært i maktposisjon hele tiden, var det? Ja, nei, det har ikke jeg hørt da, men at han kommer derfra, men altså, klart at jeg... Vi ser det på makt i Norge også. Det var sånn maktutredning, og de finner ut at gamle penger er gamle penger fortsatt. Ja, er det det i Norge? Ja, ja, det er jo klassamfunn deluks. Er det? Det var det maktutredningen som Stortinget bestilte for 20 år siden. Den fastslo jo det. Ok, på hvilken sitter, måte? De som sitter på gamle penger. Ja, er det mye gamle penger i Norge? Ja, ja, det er det, massevis. Og de gjorde det på danske etternavn. De sa de som var en del av den gamle danske aristokratiet, ja. som tok over veldig mye eiendommer, for kongen arvet jo... Nei, det var, når er det danske flagget ut? Flagget ut. Eller altså, når er det, når var Norge, altså, når er det, vi var ferdige med Danmark for godt? Ja, det er 1814. 1814, da ja. Var vi 100% ferdige. Ja, for det var Napoleonskrigen da. Ja. Og det som besynte da var at vi fikk jo han svenske kongen, Karl Johan, men han var jo en fransk general. Var det? Ja, altså, Sverige mistet Finland, tror du, 1809 i krig med Russland. Ja. Da hadde de hatt Finland frem til da. Og så ble de så sure for de mistet Finland. Og svenskene har en gammel arv fra vikingtida, som også engelskmenn og baronen i England har, og Norge hadde også. Hvis vi ikke er fornøyde med kongen, så kan vi kaste den. Okay. Og det gjorde svenskene. Vi er ikke fornøyde med en katastrofalt dårlig konge. Vi har tapt Finland. Og når vi vil vinne tilbake i Finland, så valgte de seg Napoleons dyktigste general, Jean-Baptiste Bernadotte. Aha. Og spurte, kan du komme hit og bli Karl Johan og bli og være konge? Vi vil ha tilbake i Finland. Så bytte han hånd på nå? Ja, ja, han gjorde det. Ja, det var jeg. Og så kom han til Sverige, og så sa han til sine aristokrater, ja, men herregud, hvorfor skal Finland? Kan vi ikke bare ta Norge? Fordi Danmark... Norge har jo slåss på Napoleons side. Jeg kjenner dem godt, jeg. Han har jo vært Napoleons beste general. Ja. Så nå kan vi bare gå inn i krigen på den seierherrenes side. For da skjønte jo alle at Napoleon skulle tape. Ikke sant? Danmark var låst. Og nordmenn, vi var dessverre på feil side i slutten av den krigen der. På grunn av danskekongen, ikke sant? Og da sa Karl Johan, ja, men herregud, Norge har jo mye flere ressurser. Det er mye smartere å ta Norge. Ja. Så da, i stedet for å ta Finland, for det ville vært vanskelig, Russland, krig og masse problemer, så gikk han inn på motsatt side og begynte å slåss mot Napoleon på slutten av Napoleonskrigene, og fikk Norge som en del av krigsoppgjøret. Og han dreit jo i Færøyene og Island og Grønland. Ja, det var ikke viktig for han. Nei, det var ikke viktig for han. Han ville bare Norge han, for da han gjort jobben sin, ikke sant? Det var derfor sånn han ble konge. Bernadottene styrer jo fortsatt i Sverige som konger, okay. Sammen med kongefamilien. Aha. Det er hans arvinger. Men det er klart, det er jo en sånn... Da forsvant danske adelen og danske kongen, men de danske etternavnene fortsatte jo. De satte jo på maktposisjoner, for de hadde gifta seg strategisk med hverandre. Så det er penger som har... Ja, ja, ja. Da, helt fra den tiden, sånn er det. Det er fra 1500-tallet, da de første kom. Ja, fru Inger, har du hørt Ibsen sitt skuespill? Fru Inger til Austrått? Nei, det har ikke hørt. Nei, det er et av skuespillene hans som er... Ja, sikkert berømte, men det handler om Norges rikeste kvinne på 1500-tallet. Hun fikk 5 døtre, og de 5 døtrene gifte han seg. Dette var den nye danske tiden, hvor det var Kalmar-unionen, det skulle være liksom Norge, Sverige og Danmark sammen. Mm. Og så funket ikke det da. Og det var litt fordi Norge hadde mistet veldig mange mennesker i Svartedauden. Stemmer. Og veldig mye adelen forsvant også. Den uradelen som den kalles da, sammen med Tyskland, det er uradel fra vikingtiden. Veldig mye av det forsvant, og da hadde vi ikke nok folk igjen rett og slett, så vi ble overrumplet av danskene. Og noen løste vi også liksom sige ned i bondestanden. Mm. Alle som heter Myklebust for eksempel. Ja. Mykkelbustad. Altså Storgård. Ja. For disse adelen hadde jo gods, ikke sant? De hadde jo flere eiendommer overalt. Det var helt normalt det på den tiden, 1500-tallet, ikke sant? Ja. Men når danske kongen tok over, så mistet uradelen som ikke innordnet seg, mistet alle eiendommene bortsett fra hovedgården de hadde. Den hovedgården er Storgården, og Storgård på den tiden het Mykkel Bystad, ja. Myklebust. Yes. Alle Mykleby, Myklebust, variasjoner på det navnet, er jo gammel uradel i Norge. Men så var det noen som ikke ble til bønne. Altså, så vi hadde mest oppegående bondestanden vi. Skriveføre alt mulig på 1500- og 1600-tallet. Ja.
det er veldig spesielt, og det er jo de som startet bondepartiene. Ok. Som ble til Senterpartiet, som sitter i regjeringen nå, ikke sant? Og det var de som var for urbanisering og immigrerte inn til byen, altså ikke eldste sønnene, men de andre, og startet Arbeiderpartiet. Altså, de var ganske evnesterke. Ja, det er jo rester av den gamle uradelen som styrer Norge i dag. Ja. Hvis det, altså, SV er jo ikke med, ikke sant? Det er Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Ja. Så det er litt sånn morsomt å tenke på den måten. Men Frigger til Austrått, hun fikk 5 døtre, og hun løste denne danske trusselen ved å gifte bort alle 5 døtrene til danske adelsmenn, som ikke var veldig høyt opp i dansk adel, det var lavadel som kom til Norge. Høyadelen ble jo i Danmark. Ja. Og da fikk jo de eiendommer. Altså, så godsene til Frigger til Austrått ble jo delt opp til disse svigersønnene som overtok Bille og en del av disse etternavnene som fortsatt lever i Norge i dag. Og det var en maktutredning da for 20 år siden, hvor de så på blant annet etternavn, og ser da at de med danske etternavn som tilhører, eller som stammer fra den gamle danske adelen, de utgjør i dag 7% av befolkningen. Men hvis man måler på makt, og det er da er det målt på politisk, økonomisk, eller kulturell makt, bare på de som sitter i posisjoner, og økonomisk er vel litt penger over, jeg tror, så kommer det til at den danske adelen på 7% sitter på 26% av det som defineres som makt i Norge i 2002 cirka. Og det er ganske mye. Det er veldig mye. Vi skal egentlig være 7% av 7%, ikke sant? Hvis tenkte jeg 100 år med utjevning av forskjeller og sosialdemokrati, så er det ikke 100 da, men det begynner nærme seg. Så burde jo, vi har greid å utjevne forskjeller, eller kan vi tenke oss hva det var da for 100 år siden? Det er en annen ting. Hvis det er 26% nå, var det kanskje 50% da. Ja. Og en annen ting er at dette er over hele landet. Så det er klart at det er enda mer makt konsentrert i Østlandet i Oslo. Ja. Da er prosenten høyere, ingen tvil om det. Det er ikke så... Men altså, de fleste med danske etterland bor jo i Oslo og omveien. Ja. Så det er en skjevhet fra gammelt av, da. Og det er igjen dette her med makt. Jeg tror det er en sånn illusion at vi lever i et sånn veldig... lite korrupt land og det som vi bare kaller det noe annet. Det handler om makt. Og makt kan være så makt. Men makt er å kontrollere mennesker for i godhetens navn på vegne av flertallet. Tar du ansvar, ikke sant? Ofte blir det veldig, veldig gærent når vi skal ut og redde verden og sånn for norske oljepenger eller hva det skal være. Erik Solheim var den første som var voldsom på det, for jeg husker alle fikk jo sjokk over hele Norge da de så på Dagsrevyen i 2000 var det vel noe sånt, et eller annet over det i Sri Lanka. Eller var det Indonesia? De begynte hvertfall å brenne norske flagg og var kjempesinnet på Norge. Det var Erik Solheim som skulle skape fred. Og det slo så enormt feil. Terje Tvedt, han vannmannen, Terje Tvedt, historikeren, han har skrevet noen bøker om det der, den norske bistandspolitikken, og ekstremt mange penger vi har brukt i godhetens tjeneste for å moralisere oss, i dere bør leve som oss, for vi er jo lykkelige. Men jeg har vært i mange steder hvor det er fattige folk som bor, og lykke er noe helt annet for dem. Og jeg vil kanskje si at mange av dem er mer lykkelige enn mange som stresser rundt i tidsklemma i Oslo, for eksempel. Det her kommer på å definere som lykke. Her er det jo nedsultet i gjeld her, som oftest i Norge. Ja, for det er vi på en måte lært til, at det er noe vi alle skal ha. Altså, ja. det første banklånet ditt er nesten så feires med bløtkake. Ja. Og endelig fikk du kjøpt ditt første hus. Ja. Du har jo ikke det, du har bare skrevet på et hjelpdokument. Det er jo ikke ditt hus. Nei. Det er jo ikke det, det er banken sitt. Ja. Bilen din er banken sin. Ja. Og så dette med skattlegging som du nevnte. Altså, greit med disse skatteordningene som vi har, med formueskatt og... prinsippet er vel at død kapital som bare ligger der, det skal beskattes høyere enn aktiv kapital. Okay. Så hvis du har råd til å kjøpe en ekstra hytte eller en ekstra bil, så skal du betale ekstra med skatt. Mens hvis du bruker investert kapital på å investere, nei, ikke investert, men opptjent kapital på å drive bedrift eller ansette andre mennesker, så sprer du penger ut. Det er aktiv kapital, og det skal ikke skattlegges så hardt. Det er jo en på en måte velfungerende modell. Men hva med alle de andre måtene vi skattes på da? Det er så ekstremt mye beskatning på alt mulig annet. Nå tenker jeg ikke på merverdiavgift på alt vi kjøper.
Men nå tenker jeg på sånn her, det er som regner som lure avgifter. Mm. Poenget er at pengene går samme vei uansett. Mm. Det går til staten. Mm. Og hvis man tar med det, så har vi jo ekstremt høyt skattenivå. Jeg vet ikke hvor jeg har det fra, men var det noen som regnet at den reelle beskatningen i Norge, mm. at det var 77-78% eller et eller annet av tjent krone, innen du på en måte er ferdig å benytte den. Og definisjonen på slaveri var 80%, at vi lå helt oppunder. Ja, jeg liker den. Ja. Og det var noen glupinger som hadde på en måte regnet ut det, for at det var betalt i skatt, ditt og veiavgift, avgift på mat, ja, ja. Moms, men, alt men så dette. Lenge vi lever med forestillingen om at de som tar ansvar, og det har jo oftest vært Arbeiderpartiet, for det, de skal ta ansvar, det er deres store greie i all tid, ikke sant? Ja. Men at de som tar ansvar, at de gjør en god jobb, mm. og at vi har våre ilandsproblemer, men vi sitter, det er så mange som forteller meg, å, du er født med lykkelodde, du er så heldig som har bodd i Norge, ikke bry deg om det er dagligdags ilandsproblemene dine. Fordi vi har, altså, det er veldig kondensering, eller det er veldig nedlatende holdning mot andre land. Ja. Vi har det så bra, men de har det så dårlig. Mm. Vi er så heldige som bor her. Propaganda, vet du. Ja, det er det, men altså, vi har jo, da glemmer man de som har ledt før oss. Det er jo ekstremt mange mennesker som har jobbet og jobbet og jobbet, inkludert mine foreldre, ja. I så mange år for at jeg skal ha et bedre liv. Det er bare jo visst ansvar der. Ja. Det er jo en fakkel som leveres videre. Ikke sant? Ikke slokken. Liksom. Ja, men det er så mange som sier du er født med lykkelodde. Mm. For du er født i Norge, du kunne like gjerne født i Afrika, mm. eller et annet land i Sør-Amerika, eller et eller annet sånt. Så du er så heldig som er født her. Men det er jo bare bullshit. Det er den her blank slate-greia. Ja. Ikke sant? Åh, vi er så heldige vi er født med lykkelodde. Er det lykkelodde at vi fant olje? Det er mange land som har funnet olje. Mm. Og rotet til, ja. Er det lykkelodde at vi har så mye vannkraft? Det har noe med de menneskene som bosatt seg her, det. Ja. Og fant at her er det fint å bo. Ja. Og vi er stamme fra dem. Vi har arvet gener fra dem. Og vi overlevde det i harde naturforholdet for å leve her også. Men man må ikke glemme at oljealderen, det har vært noen utrolig smarte mennesker som har sørget for både at vi har oljerettighetene. Han utenriksministeren vi hadde, Evensen, skal jo ha mye av æren for hvor akkurat grensene går mot Danmark, for eksempel. Jeg har noen danske venner som er sure på grunn av det. Ja. Men deres utenriksminister på den tiden var jo Alkis, sies det. Ja. Så det ble utnyttet av litt sånn sleipe nordmenn. Men en annen ting er jo at veldig mange glemmer at vi greide disse franske og amerikanske oljeselskapene som kom og skulle utvinne olje her. Mm. Det verste man gjør i et land når du har ressurser, råvarer, det er å bare sende ut av landet. Eksport, ikke sant? Ja, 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 ja. Det beste er å kunne foredle det på en viss måte, eller lære seg teknologien. Yes. Og det var det vi greide. Ja. Men det folk glemmer er at det her skjedde på 50-tallet også, med aluminium. Ja. For da var det mange av de samme selskapene, franske og amerikanske oljeselskaper, nei ikke oljeselskaper, men aluminiumselskaper, som hentet bauxitten, råvaren altså, i Afrika, ja. For det var fra den tropiske zonen du finner bauxitt. Ja. Og det er vel bare ett land i Afrika, Vest-Afrika, hvor det også er fosser, ja. Hvor det er litt fjell og sånn. Som har mulighet til å lage energi. Ja, så da kunne vi få nok energi til å lage aluminium av bauxitten. Men han likevel valgte dem å dra til Norge, fordi her er det gode forutsetninger for, med skip og logistikk og alt sammen. Og det er nærmere kulturelt også da, å samarbeide med nordmenn. Mm. Og det vi gjorde da, våre forfedre da, som var så smart, var å gjøre avtalen med disse selskapene at en ting er beskatningen, som finansierte gjenoppbyggingen av Norge blant annet. Mm. Men en annen ting er jo at vi skal ha teknologien, vi skal ha vårt eget selskap som også skal drive med aluminium. Mm. Og det ble jo sånn som Norsk Hydro og en del andre selskaper og fabrikker, mm. hvor vi lærte oss teknologien. Og ble da store produsenter. Mm. Altså vi foredler da, disse råvarene, i stedet for bare selger på slik og ingenting, så å si til sammenligning. Og det er det som vi hadde lært av på 60-tallet, da vi begynte med de oljegreiene. Det er kanskje den kulturen vi bør beholde litt da. Ja, ja. I stedet for å sende laksen vår til Kina, så blir den videreforedlet der, og sendt inn igjen til Norge, det er jo galskap. Ja, ja, det er jo veldig, veldig pussig, men nå henger jo verden så mye sammen at Jeg ser litt det som skjedde før finanskrisen i sånn 2007-2008. Jeg ser litt det samme nå også, når ting henger så mye sammen at det egentlig ikke henger på greip. Det er litt sykt at det koster så lite å sende ting fra Kina til Europa, eller sende fisk fra Norge til dit, ja, og så tilbake. At det ikke lønner seg å sette opp en fabrikk, en automatisk fileting. Altså, men da er det noe gærent.
Da er det noe gærent. Ja, da har vi beskattet det litt hardt, kanskje. Ja, ja, ellers så er det ting som ikke helt sunt ute I verden også. Ja. Og det noe å tenke på I disse dager. Mm. Fordi, jeg husker jeg var på en sånn podcast for 5 eller 4 eller år siden eller noe sånt, mm. hvor jeg snakket med noen unge karer som var veldig sånn, herregud for en fæl verden vi lever I nå. Altså da. Ja. Og så, ta en prat med dem nå. Ja, ja. Så snakket vi litt, og jeg sa, ja, men herregud, jeg har ikke fått med det den diskusjonen som har foregått I 15 år, om vi lever I den fredeligste tiden I menneskenes historie. Ja. Eller den, eller ikke. For det en diskusjon man har hatt da. Hvor aldri før har flere mennesker bodd på jorden, men færre mennesker dødd på grunn av krig. Og hvis man måler historien I enda større bølger, som det 100 års og mer faser, så kan man jo si hvor sunt det. Fordi det skal bølge frem og tilbake, og hvis du holder den, sånn som Bismarck gjorde på 1800-tallet, eller sånn som de 30 årene vi har hatt nå, da, hvor folk glemmer helt av... Så får du først og andre på rappen. Og når du får det, da skal jeg love at flere kommer til å døve enn noen gang før, fordi vi for mange mennesker på jorden, ja. Og det for skjev fordeling, ja. Og den får vi ikke gjort noe med, tror jeg. For det sitter så rota så dypt, og det for få ressurser. Ja. Da må enten teknologien komme og ta igjen, mm. så du greier å... Men det har vært forsøkt før, ikke sant? Husk med ris I Asia, var det nederlandske bedrifter, de skulle finne opp noen sånne smart måte å produsere mye mer ris på, okay. I Indonesia, tror jeg det var. Aha. Som førte... Altså, den var jo så liten næringsrik. Ah, var det ikke nok næring? Nei, så de fikk jo mer mat, men de ble ikke mette. Du får ikke juksa må du gjøre det. Nei, det akkurat det. Det det som poenget, ikke sant? De snarveiene. Og akkurat nå så ser jeg at det litt for mange snarveier, altså. Og alt litt sammensatt. Mm. Det sånn butterfly-effekt, ikke sant? Sommerfugleffekten, det som skjer I Kina, mm. påvirker ting som skjer I USA og Russland og overalt, også her I Norge. Mm. Og når det så sammensatt, da det ikke sunt. Og det det jeg ser nå som vi så for 14-15 år siden før finanskrisen som vi så på slutten av 90-tallet for litt over 20 år siden før denne internetboblen sprakk mm-hmm. som garantert var på 80-tallet med jappetid og alt det som skjedde da det en del ting som veldig usynt på 70-tallet også da men det den andre 20 års sykluser på et mm. annet tematikk men det som nå kulminerer litt da altså når det strukket det som, og det første tegnet som gjør at jeg ble litt ekstra urolig var I januar, da I Kina så utbetaler de ekstra lønn I forbindelse med kinesisk nyttår I slutten av januar. Ja. Og disse store selskapene I Kina, eiendomsselskapene og sånt, Evergreen var det ene, har så problemer med å betale lønn, rett og slett. For det så enormt mange ansatte. Og de så strukket økonomisk. De har pushet den der logistikk-greia så langt. At jeg litt I tvil om hvor smart det å sitte på aksjer akkurat nå. Mm. Men råvarer? Det ikke dumt. Det ikke dumt. Gull for eksempel. Men hvis du ser den historiske... Blingser. Hvis du ser på den historiske tidslinja da, fra langt bak og til nå I dag, mm. for det ikke verre å gå på Wikipedia og så søke store kriger, så ser vi, altså, mm. de har jo kommet som perler på snor. Ja. Hvordan ser tidslinja I verden ut forhold til hvor vi nå, tenker du? Altså, er tida innatt? Altså, det jo litt komplisert, for det største feil man normalt gjør når vi skal våge oss og tenke sånne store tanker, ja. At vi bommer på målestokk. Ok. Som å lese et kart, ikke sant? Ja. Plutselig det en liten dal når det egentlig en stor dal eller et eller annet, og så man bommer litt. Mm. Og det må vi bare regne at man gjør. Rent sånn syklisk, sånn med tanke på at vi har hatt store kriser, kombinasjon klima og pest, mm. hvert 1500 år, cirka, de siste 4500 årene, mm. så det jo ikke, det ikke en kul statistikk. Det ikke det? Nei, men altså, så har vi svarte der, men det var også den lille istiden, og det 7, det jo 650 år siden. Mm. Så egentlig så skal ikke dette skje om 50 år hvis vi måler på den. Da. Det veldig mange sånne målestokk man har. Mm. Så om først 50 år, så 80 kanskje, da skal det skli ut. Mm. Og bli en ny massedød. Hm. Fordi vi ser sånn mønster cirka hvert 1500 år. Men dette ikke fastsatt på årstall.
Men det er trender. Og trender. Ja, og de blir trigget selvfølgelig av sånn, hva skjer hvis du går fra 3 milliarder mennesker på jorden i 1960 til 7 nå, og snart 8 og 9 skal det bli i 2040 ifølge FN. Mm. Det skjer jo ikke. Så det er klart at det vil jo trigge sånne ting som man snakker om. Det er så mange som skriker ut om klima om dagen også, men altså alt sånt påvirker jo og skaper sånn rush i det. Jeg husker så veldig godt Al Gore da, han fikk fredsprisen for den filmen han lagde, og sto der og sa vi har 10 år igjen før verden går under. Ikke sant? Og det er så viktig, og folk ble hysteriske. Og så ble det rolig, og så gikk ikke verden under. Og nå har vi det igjen, ikke sant? Og det, engasjementet er kjempebra, og jeg er glad i klimasaken, jeg også, bare for å ha sagt det i august, for jeg husker så godt på 90-tallet, og folk dreit jo i klima da. Ja, ja. Vi må bruke huet, vi skal ikke være griser. Ikke sant? Ja, så for å sammenligne litt, så er det veldig bra at vi resirkulerer plast og sånne ting nå. Så klart, så klart. Ja, så det er en sånn, men det er klart, jeg ser folk som er nærmest krakilske, for de opplever så mye frykt. Ja. Og vet ikke hvordan de skal forholde seg til det. Mm. Og det er litt trist. Og det er kanskje bra at noen som husker sist gang vi ledde med mer frykt. Mm. For dette er jo ingenting, det her. Altså, den kalde krigen, det var ganske heftig. Altså, dette her er, dette er ingenting. Altså, jeg skjønner at alt er relativt, og det er hvordan opplevelsen er hos de som opplever frykt. Altså, så jeg skal ikke hoverere og nedlate og sånn. Men jeg prøver å sette litt i perspektiv at det var ganske ekstremt det der å vokse opp og tenke at alle i Østeuropa er skittende mennesker, ja. og mistenkeliggjøre alt østover, og leve med hva skjer hvis russerne kommer. Det er sånn trangt pusterom der, at du, det er som å løpe med gassmaske, eller vernemaske som det sier i militæret, hvis du har gjort det. Det er litt traumatiserende for å si det mildt. Da. Men det er noe man skal prøve gjennom livet, tror jeg. Mm. Men altså... det er derfor jeg prøver å si at jeg kjenner litt trygghet på det som skjer nå, ja. Ja. Men det er også fordi jeg vet at jeg overlever, og nå har jeg unger, så jeg må jo sørge for at de overlever da. Har ikke noe valg? Jeg må jo det, ikke sant? Men det er klart, det er nok litt viktig hvem vennene dine er, for det er godt mulig at du ikke greier å overleve alene. Mm. Og det vi opplever nå med så mange mennesker som på en måte... bomme litt kanskje, eller er litt for krakilsk, eller er litt for følsom, eller er litt for hva skal vi si, lite kriger, eller lite jeger, eller som ikke er i kontakt med seg selv kanskje, som lever litt for mye i sånn digital internettverden og sånn. Det er ikke de du skal nødvendigvis ha som venner, altså, hvis det er shit hits the fan. Jordan Peterson sa, han var noe sånn for noe, det er bedre å være kriger i en hage enn å være gartner i en krig. Ja, det er en pussy ting å si, men det er jo sikkert sant det. Du skal ikke rote bort krigeren i deg selv om du er i en fredstid. Ja, ja. Ja. Men det, det kan gå til at du må ut igjen. Men det tror jeg er unngåelig i en 30-årsperiode med voldsom fred sammenlignet med tidligere tider. Og fravær av frykt og skape latskap, ikke sant? Og den veksten vi har sett på altså mobiltelefoner og det er helt sykt altså, og det er ikke sunt, og den backlashen den, hvis du spør meg om magefølelsen, så tror jeg den kommer, ja. Men så er spørsmålet, hvor hard blir den? Og akkurat nå så går det ikke helt riktig vei da, med steile fronter, og vi har til og med en nordmann som leder NATO, og det er jeg ikke komfortabel med. Nei, det kan jeg godt skjønne, ja, det er, men altså folk er jo veldig fornøyde med han da, i NATO. Ja, ja. Men det er jo fordi han er den han er da. Ja. Sånn som vi kjenner han i Norge, er han jo der. Ja, ja. Og akkurat det er han jo flink på. Tåkeprat? Ja, det var din ord. Jeg sa ikke sånn. Jeg kjenner han ikke heller, men jeg har aldri forstått meg på hva han sier. Jeg har jo som sagt vært litt i sånne, prøvde å si det i sted, jeg har vært litt i sånne miljøer da, hvor det er, når du kommer høyt opp i maktens verden, jo mer du kommer, jo mer det er så kynisk og glatt og overfladisk og voldsomt. Og enkeltpersoner blir dratt opp og hauset opp, og de sitter på så mye makt. Mm. Og du blir maktpersoner. Mm. Og jeg skal si det, August, det har vært ubehagelig å være nær dem. Og bli kjent med dem. Du kjenner det liksom? Ja, jeg har det. Fortsatt. Jeg preier ikke kontakt da. Nei. Men jeg har jo hatt perioder hvor jeg har. Mm. På grunn av Thor Heyerdahl-greiene, som jeg snakket om påske og sånn. Ikke sant?
Så ble jeg dratt inn I Explorers Club I New York. Oh, ja. Så det på grunn av det at jeg har blitt dratt inn en del sånne... Så de liker veldig godt nordmenn I New York på Explorers Club. Okay. Når du kommer inn døren her, så står de som æresmedlemmer på veggen der. Der liksom Fridtjof Nansen, Thor Heyerdahl og Amundsen. Ja. Liksom bang. Og så han Hillary fra Mount Everest. Det møter jeg liksom. Så det jo det klart det et spesielt sted å komme dit. Og, så det du kan jo bli... hoverere litt, bare det alene, ja. Som nordmann, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja. Men amerikanere elsker også når det autentisk, og der nordmenn flinke. Mm. Vi trenger ikke å behandle folk som de stjerner, men kan behandle dem som vi kan behandle dem som helt vanlige mennesker. Mm. Og det elsker dem. I hvert fall de som veldig rike, eller veldig, har veldig mye makt. Ja. Men det klart, vi må jo skjønne hva som skjer, og behandle folk med respekt, mm. men du kommer langt med sunn folkeskikk. Ja, gjør det ikke, ja. Ja, det gjør det. Og det tror jeg det viktigste som disse som yngre, hvis det noen yngre som hører på det her, liksom skal vi gamle prate om hvor mye tøffere vi var før I tida. Ja. Men det en del sånne ting som står igjen, altså, for det finnes jævlig mange bra folk overalt I alle land. Altså, jeg har vært I masse muslimske land overalt, og det folk som bruker sunn fornuft og tøffe. Mm. Det krigertyper overalt. Mm. Men vi, altså, de ser på deg, og det for Norge, da det viking. Mm. Og da har du puttet deg en bås med en gang, ikke sant? Mm. Så må du leve ut vikingmyten da. Mm. Møter du på irer eller folk fra New Zealand eller noe sånt, så forventer du at du skal drikke øl med dem. Møter du på israelere, så forventer du at ja, blir det bråk, så da må du være med oss og slåss. Ikke sant? Brasilianere, de tenker på svartmetall eller aha, for det, begge deler så populært I Brasil. Yes. Men du viking. Det viking. Og da en sånn tøffhet å leve opp til faktisk. Og det jo litt sånn morsomt når man reiser til utlandet. Engelskmenn I utlandet har jo det der 1800-tals gentleman-greia når det utlandet, mm. som funker helt til de har tatt øl nummer tre, ja, ja, ja. Hvor det har blitt fotballhuligan, gå fra det ene til det andre. Så, og alle russisktalende mennesker, der det vodkaen som styrer. Ja. Og akkurat som USA, så handler det om en ting. Kan du holde drikken din eller ikke? Mm. Altså, hold your liquor, mm. ikke sant? Og du blir bøttet ned på med vodka, og jeg litt heldig, der jeg gode gener, tror jeg. Mm. Og jeg kan blande sprit, og det går fint, og jeg trenger ikke å ta av, selv om jeg har drukket litt. Mm. Og da, det da du begynner å se deg I øyet, for å se om det bra mann eller ikke, ikke sant? Kult. Og hvis de skjønner at du skjønner, ja. At nå måler de deg. Ja, ikke sant? Nå har du over en I promille, men, ja. Men liksom, du høvelig? Ja. Du folk... Sånn, jeg har en irsk venn som... har drevet og solgt lim, eller jobbet med lim. Ja. Norsk produsent av lim. Og det sånn, det veldig enkelt med lim. Du kan ta hva som helst og koke det lenge nok, så blir det til lim. Ok. Så det norske selskapet da henter en del hestekadaver og sånne ting I Afrika Aha. til Kina, og så koker det lenge nok, så blir det til lim. Ok. Og han Iren, han ble sendt hele tiden over dit da, for han så, Iren har en veldig sånn god greie med øl da. Ja, han drekk litt om. Ja, han må leve opp til det. Nå spytter jeg folk I bås her, ja, men... Ja, det bra. Ja, og det som litt sånn vittig da, at han ble sendt over dit hele tiden, fordi jeg har jo drukket mye øl med han da, vært på søndager da jeg bodde I Oslo, så var det sånn Frank Snort, de spiller jo fortsatt på søndager. Okay. Nå spiller de på blå da, men de spiller på Grønlandshagen, gammel nedlagt politistasjon med Grønlandsleire, mm. rett over politihuset der. Og der var det jo helt legendarisk I gamle dager, eller gamle dager, 20 år siden. Jo, det jo gamle dager. Men han Rory har så herlig kar, han bare smilte mer og mer og mer. Det var så bra, så jeg har ikke snakket med ham på lenge da, for han bor ikke I Norge lenger, men så jeg savner han skikkelig. Men mer øl, jo større smil, og du ser han virkelig som genuint bra kar. Og han ble ofte sendt bort til kjenneserne, for de hadde også samme greia, og jeg tror litt av greia de må se deg full, for da ser de hva slags type du ja. Fordi det kanskje fordi vi så like, alle sammen, ikke sant? En eller annen vestlig dude som ikke vet hvem lys I huden, og rødt hår, eller, ja. Eller rødt skjegg, eller hva som det skal være. Ja. Så vi må se en full. Ja. Og da ser vi litt hva slags type person det en litt sånn asiatisk greie. Jeg har selv opplevd det mange ganger, både Japan og Kina, ja, Thailand og andre steder. Mm. Men også I USA det litt sånn, folk driver og måler det. Yes. Og amerikanere, de jo fantastiske på small talk. Men det bare overfladisk, ikke sant? Men hvis du skjønner, sånn som på Explorers Club, møtt masse sånne egentlig ganske smarte mennesker, mm. for inntrykk I hvert fall. Hvis de skjønner
at det er det at du er med på at det man snakker mellom linjene. Ja, okay, vi har small talk frem og tilbake. Hvor er du fra? Hvordan går det? Og sånn. Men så egentlig så plukker du opp at her er det noe kommunisert som blir kommunisert nonverbalt mellom linjene. Ja. Og hvis du greier å vise at du skjønner det, ja. Da får de respekt for deg. Da skjønner de liksom, åh, her er vi igjen. Så det er sånn, mange tenker på small talk, åh, så teit med amerikanere og sånt, men det er mange som gjør det, bare for å se, er du en som bare sitter og ser på, eller som står der og ser på nesen din mens du snakker et ord og ikke får med noe, mm. eller får du med ting som er rundt deg, ja. Og ser du nå at jeg bare tester ut, og det jeg spør om nå er ikke det jeg spør om. Så greier du å svare med litt sånn der finurlighet tilbake, sånn tvetydighet. Ja. Hvis du greier det, så liker den deg med en gang. Men så er det jo sånn, det er jo sånn regel med amerikanere, de slipper deg så langt inn, og da nå har jeg fingeren liksom 10 centimeter fra hjertet, ja. Men de siste 10 centimeterne, det tar det 10 år å overvinne. Du må vente 10 år, ja. og så kommer du helt inn. Det må bevises over tid. Ja. Men de slipper deg jævlig langt inn, altså. Ja. Det er ikke som nordmenn. Nei. Men når du har gjort det, så er det bra. Ja. Absolutt. Så bytte batteri nå. Bytte batteri. Ja, det er fint. Du, vi har jo snakket en stund også, har vi ikke det? Eneste jeg kunne tenkt på meg, kan vi se her, er at du har jo vært så heldig og hatt fantastisk mye reiser rundt. Og så er det noen land som har gitt deg noe helt spesielt inntrykk. Når du prater på liksom at vi er født med vinnerloddet her i Norge og den biten der, altså er det noen land som virkelig har etterlatt seg? Og det, altså en ting er jo disse reisene i sånn, hvor jeg samlet DNA og vært på veldig rare steder. Polska var jo veldig spesielt, men Ukraina, Krim og Azov og Mariupol, de menneskene vi møtte der, spesielt på landsbygda, hører de skjebnene som tidsvitner forteller, altså folk som har opplevd det. Hører en 93-åring var det vel, kan det stemme? Som fortalte om hungersnøden, ja. Holodomor, som var ikke bare Ukraina, men også i Kasakhstan og andre steder, men verst i Ukraina, hvor det er vete ute på åkrene rundt landsbygda, men soldater passer på, ingen får plukke, alle blir skutt som gjør det. Ja. Folk dør og spiser hverandre. Han er 5 år, 1933. Foreldre har dauet sult inne i huset hans. Han gjemmer seg under huset på baksiden, forteller han oss, fordi naboen er en sånn som spiser folk. Han gjemmer seg der, for han er redd for å bli spist av naboen, og så kommer tante hans og redder livet hans, redder han for å bli spist. Tenk deg å høre sånne historier. Og du ser gløden, han er helt enorm. Også, vi lette til krimgotere, altså de gotiske folkene som dro til goterne og først dit før de dro inn og overtok Romerike. Men det var krimgotere, vi vet, sporet dem helt på 15- og 16-tallet. Ja. Så goterne fra Skandinavia, Jøtaland, Gotland, Jylland, Sør-Skandinavia, de var lenge der nede. På elvene ned Ukraina. Altså det er først Vistula, ned til dagens Warszawa. Ja. Så i stedet for da østover inn i Tjekkia, er det vel, eller Slovakia, så er det vestover inn i Liv, ja. Og da går det ned til Svarthavet og Krim en gang. Men, så det var veien. Ja. Men han karen fortalte også, han senere, var han 5 år i 33, kan det stemme? Da var han, skal vi se, 12 år senere, 17 år, han var kanskje 18 år da, i 1945, og forteller, da, en ting var han fortalt om det i 1932-33, men i 1945 i mai-dagene, da han satt på en tanks med alle bolsjevik-soldatene, eller sovjetersoldatene, på vei inn i en tysk by. Jeg husker ikke navnet på byen, det var ikke Berlin. Og de skjøt alt de så. Alt? Ja, vi vet jo godt hvordan kvinnen det var. Det var i mai-dagene før russerne kom. Så var det jo jomfruer, prøvde å ha seg med tyskere som de fant før russerne kom, for de visste at alle ble voldtatt. Ja. Og vi vet at Stalin noterte, han fikk spørsmål om hva skal vi gjøre med alle voldtektene av, som de sovjetiske soldatene gjør når de skal hevne seg. Ja. Voldtekt som våpen, ikke sant? Ja. I alle de tyske byene vi kommer til. Og så har han skrevet i margen, la gutta ha det moro. Eller la gutta ha litt moro. Ja. Det er noen stygge tall også. Det er en del av det traume som også hvordan voldtekt blir brukt som maktmiddel og nedverge de andre. Så det er helt hårreisende tilstand. Jeg visste jo om det her da jeg hører han. Jeg ser den der, det er som lyn altså, inni øynene hans når han forteller deg, en 93 år gammel mann da, hvordan han sitter på tanksen med
geværet sitt, og så forteller han meg da, jeg tror vi har det på tape faktisk, det legendarisk. Ja. Så forteller han meg i 10 minutter cirka, om disse minuttene og timene frem til de får beskjed om at Hitler død. Ja. Og det så levende, og det så, og han bitteliten kar da, han blitt så, nå han helt sikkert død, men det var så ekstremt å høre han fortelle om det. Altså, jeg hadde tolk som fortalte hva han fortalte på, jeg tror det var ukrainsk, eller russisk til meg. Men nei, det gjør inntrykk, altså. Og det forteller meg også, å møte alle de menneskene som har opplevd deportasjoner og sånn, hvordan de blir lurt av myndighetene. Mm-hmm. Det er jo ingenting måtte vi oppleve i dag. Ingenting. Det er så overgrep at det er helt vanvittig. Og jeg tenker nå på disse fangeleirerne som ukrainske soldater med feil tatueringer blir sendt til. Ja. Det er jo, altså jeg, der tenker jeg at jeg er nok rene gulagleirer i praksis også. Tror du det er noe? Nei, da faen jeg, men... Uff, det er, altså når du begynner med sånn nazisme-retorikk og til og med Zelensky som er jøde er nazist, det er rare greier som skjer nå ute i verden altså, som vi har dessverre sett før. Og det forteller meg... Hvorfor lærer vi aldri? Nei, altså, skulle de sannhetsvittene søtte og prate litt med myndighetspersonen sånn en time eller to hver uke for å holde dem på matta, eller? Ja, men vi har jo det også. Vi har noe som heter Oslo Freedom Forum hvert eneste år. Det var nå forrige uke. Ja. Og da har du folk som blir hentet fra hele verden som har opplevd sånne ting, som forteller sin historie. Finnes ja. På nett. Ja. Akkurat som TED Talks, bare ja, derfor ja. På en måte de som virkelig er offre for ekstreme overgrep. Og jeg var litt med på de første 3 årene og møtte en del. Jeg møtte liksom en munk som har overlevd 33 år i kinesiske, en tibetaner munk. Oh. 33 år i kinesiske fangeleirer. Og han ble torturert da hele tiden, og hvis du skal torturere noen i 33 år, så skal du gjøre det med en buddhistmunk, altså, for han tilgir det alltid. For han så helheten, han skjønte at de torturistene visste jo ikke hva de gjorde. Og dessuten den elektriske batongen som han fikk i kjeften, som gjorde at han mistet alle tennene sine, nonnene fikk den et helt annet sted. Jeg hører sånne, folk fortelle sånne historier. Hun der dama fra Sudan som var der for 10 år siden eller noe sånt, da jeg var på gang nummer 2 eller 3. Han i Wikileaks, Julian Assange, var der også for øvrig. Veldig hyggelig kar. Men hun dama fra Sudan, ja, hun gikk med bukse, var advokat, jobbet i storbyen i hovedstaden i Sudan, og fikk beskjed om at du får piskeslag hvis du ikke slutter å gå med bukse. Men det de ikke var klare var at hun hadde et internasjonalt nettverk av advokater som hun var med på. Da. Så hun bare sendte mail til alle de, og hva skal jeg gjøre? Jeg ble truet med stokkeslag. Ja. Sånn 10 stykker eller noe sånt. Da. Det er heavy nok, det tror jeg. Ja. Og alle bare støtter henne og sier, nei, ikke faen. Nå går hun med buksa di og lar dem se hva som skjer. Og så fikk hun trussel om 20 da, i stedet for 10. Pisk eller stokk, jeg tror det var stokk ja. Faktisk. Så var det oppe i 30, tror jeg, og hun ble fengslet. Og så turte de ikke utover dommen. Og da ble det presidens. Altså på en måte, hun ledet an da. Så da, hvis de ga seg på det, så kunne flere begynne å gå med bukse. Altså gå sånn som de vil. Mm. Ikke tildekka. Og det er bukse, altså det er ikke sjal. Nei. Ja. Det var bare at bukse skal ikke kvinner gå med. Og myndigheten ga seg, og hun bare fortalte sin historie om det. Ja. Hvordan de bare truer, og hun sto på sitt. Og så brukte hun da internett og kontakter internasjonalt, og det ble jo kjempemediestorm. Og myndigheten til slutt skjønner, å shit, ok, vi er fullstendig avhengig av bistand. Ja. Vi kan jo ikke gi hun 30 stokkeslag. Nei. Og vi kan ikke drepe henne, da blir hun martyr, ikke sant? Ja. Vi kan ikke. Så hun vant da. Så det har vært sterkt å fortelle og høre sånne, han der... russeren som har vært 12 år i gulag. Gulag, det er fint. Ja, ja det er helt. Det er bare å lese den der, en fantastisk bok, veldig liten, novelle nærmest. En dag i Ivan Denisevich sitt liv ja. Av Solzhenitsyn. Han vant fredsprisen i litteratur. Han var i gulagleir i Pavlodar. Jeg har vært der. Er det den der du har laget en film også? Ja. Ja, stemmer det, det har jeg sett. Jeg har vært i Pavlodar og samlet det nå, faktisk. Det er disse krigerne ja, som kom, det, ja, ja. Så gamle skeletter og sånn. Det var veldig spesielt å være i Pavlodar når jeg vet at det var der Solzhenitsyn var, fordi byene er jo lagd på de gamle gulagleirene. Ikke sant? Sånn som Karaganda, det er 4 gulagleirer som har blitt til en by da de stengte gulagleiren. De fortsatte bare å bo der, ikke sant? Og etterkommerne som bor der er jo enten fanger eller fangevoktere som har blitt igjen, ikke sant? Eller, og dem har klart å samarbeide etterkant.
Ja, det virker som det faktisk, altså. Det gjør det, altså. Men det er et veldig komplisert land, da. Det over 100 etnisiteter i Kazakstan, så det litt å ta vare på der. Ja. Og det like stort som Vesteuropa, Kazakstan. Men en dag i Ivan Denisovich sitt liv handler om hva han må tenke på. For han står opp på morgenen til han legger seg på kvelden i en dag i en gulagleir i Pavlodar. Stemmer. For å ikke dø. Alt han må tenke seg på om for å ikke dø, for å unngå å dø. Ja. I 20 minus, 30 minus ute. Arbeidslag, bygge byer. Den finner jeg ikke på YouTube, folkens. Den filmen ligger på YouTube. Ja, filmen. Men boken synes jeg er sterkere. Altså. Ja, ja. Det er bare å gå på biblioteket så får man noe annet som helst. Men han der som har overlevd 12 år i gulag, han skrev en bok til sine medfanger. Jeg vet ikke hvordan han skrev den boken. Men kanskje han skrev den etterpå. Eller, ja, han hadde hvertfall en bok. Ja, ja. Han hjalp sine medfanger. Med boken har da blitt utgitt i ettertid, som heter «Hvordan å overvinne din torturist». Oi. For hvis han ikke greier å brekke deg, din torturist, vil han føle det samme nederlaget som det du vil føre hvis du blir brukket. Så det gjelder å overvinne din torturist. Ja. Det er sånn handy håndbok å ha. Det finnes visst nok på engelsk et eller annet sted, men jeg har ikke greid å finne den på nettet, fikk jeg høre. Men ja, og det var så mange sånne mennesker jeg møtte som opplevde helt ekstreme ting, altså menn og kvinner overalt. Og det er veldig bra at Oslo Freedom Forum blir arrangert, men vet du hva, de første tre årene, jeg var jo med og hjalp til litt, og venstresiden var sånn på oss. Hvorfor faen skal dere arrangere Freedom Forum, som handler om menneskerettigheter, når dere ikke er som oss langt ut på venstresiden politisk? Det er vi som har monopol på det. Oi. Det er helt absurd å tenke på i dag. Monopol på det? Ja, nei, det var han der SV-lederen, han var helt ekstrem, ut og liksom, nei, dere kan ikke arrangere en konferanse om det, fordi mange av de som arrangerte var jo konservative, og det var norske amerikanere som var republikanere i tillegg. Liksom, hva har de med menneskerettigheter å gjøre? Det er helt absurd mediedebatt. Og da husker jeg vi pratet om det internt, at herregud, skal ikke vi sette pris på menneskerettigheter? Altså snakk om å bli stigmatisert, altså det var voldsomt. Men så det var litt poenget, altså det finnes steder hvor man kan lese og se og lytte til folk som har opplevd skit. Mm. Og det i det minste kan sette litt perspektiv på ens eget liv. Mm. Ting kunne vært verre. Absolutt. Det kan det, og det kan bli verre. Så det er greit å ha litt perspektiv på ting. Tøffe seg litt opp. Ja, eller... Om Dag Thomas, vi ser han kjører søppel. Han sier at han løper og kjører på. Ja. Han sier at han trengte det nå for å tøffe seg litt opp. Ja. Ja, opp tidlig om morgenen, jobber hardt, blir sliten. Så han synes det var veldig godt da, å bruke kroppen litt, og så bare få en skjerpe av sansen sin litt, og vise at... Jeg tror det er... Jeg ser det en del som spør om jeg kan være med og holde litt foredrag og sånn, for en del sånne yngre folk som ønsker å tøffe seg litt opp. Mm. Og det gjør jeg gjerne, altså. Mm. Så jeg har vært på litt sånne ting også. Og jeg tror litt av nøkkelen er å gi seg selv litt rutin i livet. Mm. Sånn som gå opp, jobb, eller gjøre de og de, eller trene der og der. Så det ikke er så fullstendig avhengig av disse hormonene som styrer livet ditt. Dette er, du skal for å overleve, for du har størst mulig sjanse til å overleve, hvis det virkelig blir gærent, da må du ha mind over matter. Altså da må hjernen styre følelsene, og ikke følelsene og kroppen styre hjernen. Ja. For da blir du et offer med en gang. Og hvis du går rundt og er avhengig av nikotin, deg med snusen, ja. Eller koffein, eller enda verre, så er det mange andre ting du kan være avhengig av, men spesielt dette med skjerm og sånn, hvor du lever så mye inn i den verden der, at du ikke vet hvordan du skal overleve uten naturen. Hvis du bare går rundt og er faktisk avhengig av dopamin, som er disse, det er Twitter for eksempel, eller Instagram spesielt. TikTok, 20 sekunders sykluser, så kort, ikke sant? Du blir rastløs. Det skaper en avhengighet, og det er det disse executives i flere selskaper som har sluttet sier, herregud, vi har skapt et monster. Mm. Og du mister en del av de hormonene som du trenger i en sånn balansert hverdag, sånn som vi kjenner fra vår oppvekst, hvor du skal også ha ikke bare dopamin og adrenalin, men du skal ha serotonin, og oxytocin, som er kjærlighetshormonet. Altså, det handler om følelse og fysisk kontakt. Mm. Til alle gamerne som sitter og ikke har så mye fysisk kontakt som de man kanskje burde ha. Mm. Begynn med idrett da, i hvert fall. Eller et eller annet som du gjør. Altså, innfør noen rutiner. Mm. Vær strukturert på hvor mye du spiser og når du spiser. Altså ikke detaljnivå, men bare ha litt sånn system. Det som funker for deg.
Men i hvert fall sånn at du har litt fysisk aktivitet, at du gjør ting jevnlig, gå og se folk, snakk med folk, lag rutiner på det også, bli med i noe sosialt, litt sånne små ting, mer og mer, så gir deg selv struktur på livet, og den rytmen du får ut av det, den vil bare være godt, gagne deg, og gjøre at du kan ha større overlevelsesmulighet, hvis sånn skjer. Men hvor mye skal man drive og tenke på eller forberede seg på worst case scenarioer? Jeg vet ikke, hva tenker du? Du overlever vel uansett, gjør du ikke det? Jeg tror jeg er så enkelt skrudd sammen, så jeg er vel en... Jeg anser meg i hvert fall selv som en type som kommer meg gjennom det meste. Da. Ja. Ikke født bak en sten, eller kanskje akkurat det er. Men så hvis driten skal gå i gifta, så... Jeg tror ikke jeg er den som blir hardest rammet sånn, sånn right off the bat i hvert fall. Det er veldig greit å ikke overkomplisere det da. Ja. Det er klart det. Og så er det jo smart å ha litt sånn planer på hvor man skal da. Hvis Russland fortsetter med trusselen med atombomber, så kan du banne på at Oslo, København, Malmø, akkurat det der området der, kommer til å få det litt hardt tillit til Stockholm. Mm. Og det kan jo være lurt å ha en plan på hvor du skal, litt lenger vekk enn fra Hamar. Mm. Hamar er bare 2 timer unna, er det ikke det, fra Oslo? Ja, det er ikke rare stubben. Nei, det er ikke rare stubben, og vindretningen er feil. Altså, hvor er det nærmeste tilfluktsrom her, som det heter nå? Ikke, altså bomberom, som vi sa. De eksisterer snart ikke mer. Det er lagringsplass. Ja, og det er ikke lagringsplass som vi vokste opp med, hvor det skulle være mat, der det skulle være verneutstyr for atomavfall og førstehjelpsutstyr og jævla våpen, dårlig idé en atombombe altså. Ja, men nå er det blitt bedre atombomben da. Nå tar de bare ut byer går nedover. Det er ikke sånn at de sprer seg utover sånn som de gamle atombombene. Nei. Så de kan være mye mer strategiske, men hvordan vet du om atombomben kommer frem eller blir skutt ned på veien eller det kan skje så mye, vet du. Så det er klart at men altså, det er dette som har funket før i tiden for oss nordmenn og svensker. Vi har bare trukket oss nordover, vi er oppe i fjellene. Mm. Vi har bedre overlevingsevne, vi har to lyse genene for lys hud, og vi vet hvordan vi skal greie oss oppe i fjellene. Ja. Og hvis vi ser på kartet i Norge og Sverige sammenlignet med resten av Nord-Europa, så er det bare her oppe vi har fjell. Ja. De fleste russere er ikke vant til fjell. Alt er flatt der, steppe. Skal de komme opp og slåss? Først må de komme seg gjennom finske myrer og innsjøer. Vinterkrig er jo en ting da, men allikevel, det skal jo bli der lenger enn vinter. Mm. Og så skal de opp i fjellene hvor vi har gjemt oss. Ja. Altså, de kan jo komme sjøveien, men der er det så mange muligheter. Mm. Men vi får ta det når det kommer da, og jeg tror ikke vi skal drive og fantasere eller tenke at russerne er fienden heller. Jeg synes russere er flotte mennesker, jeg kjenner mange. Mm. Og ukrainer også som er nødt til, men det er klart problemet er disse på toppen da. Som sitter og hvor er toppen? Ja, hvor er den? Ja, er det noen som drar i strengene her? Er det noen som sitter lenger oppe? Er det planlagt? Er det noen som skal redde verden? Vi har redusert verdens befolkning med ganske mye. Mm. Og hvem skal dø da? Hvem skal bort? Mm. Det er jo tung å tenke på. Eller kanskje ikke. Nei, det er ikke sant. Det begynner å bli mye teorier ute og går, så det er mye å tenke på. Så... Det er klart det. Nei, min strategi er vel altså sånn at jeg vet jo at... at jeg ikke har noe politisk innflytelse, og ikke ønsker jeg å ha det. Så det blir bare å ta vare på jentene mine, og prøve å leve sunt. Tilpasse oss det vi kan, gjøre det vi kan. Ja. Og til spørsmålet ditt om dette her med... Og ikke tenke for mye på det, for da blir det jo tung, da blir det mørkt og sint til slutt, ikke sant? Tung sin, det er så mye viktigere å være positiv i disse dager, altså. Mm. Og heller at vi ordner, det ordner seg. Mm. Det går bra. Det er sånn vi må tenke, og går det ikke bra, så blir det som det blir. Så tilpasses uansett, for det er menneskets beste evne, det er tilpassningsevnen, det er det. Men det er en ting som ikke hjelper, og det tror jeg er for få mennesker med for mye makt på hendene sine. Det er alltid skummelt. Og det er en konsentrasjon av makt vi har sett de siste 30 årene, som har vært veldig, veldig forferdelig usett, og henger sammen med at alt er så sammensatt, som jeg har snakket om. Og det der er ikke noen enkel løsning. Og jeg har sett historikere som Harari og sånn snakke på
Davos og World Economic Forum og ha løsninger på det. Mm. At vi skal bli mer som en maurtue hvor alle har sin plass, og vi skal ha chipper implantert, og det er ikke måte på, for at vi skal holde oss på plass. Men vi er ikke bygd for det. Vi er ikke bygd for det, altså. Og det kommer nok ikke til å skje heller. Men jeg hører når de snakker så frimodig om sånne ting, så begynner jeg å lure da, hvor mye de har av makt når de ikke er redd for at sånne ting skal komme til en gang. Det er jo litt skrekkelig. Ja, for innmellom så glepper du ut og greier, så bare, hæ, hva sa de virkelig dette der? Liksom? Ja, ikke sant? Hva var dette? Og du kan begynne å lure da, at altså, hvis de sitter på så mye makt, da er de veldig trygge, da sitter de veldig godt. Mm. Så jeg tror nok, hvis vi kan greie å ha et samfunn hvor, hvor vi har kanskje litt mindre land, altså Norge, Sverige og Danmark er jo fint. Det er oversiktlig. Ja. Vi er med Finland, er vi 27 millioner mennesker cirka i Norden. Ja. Men vi er delt opp i flere land. Mm. Og det er en veldig grei størrelse. Blir det mer enn det, så blir det litt vanskelig å se på Italia, se på England. Altså det blir for mange, for mye kompromisser, for mange konstellasjoner. Veldig vanskelig, og makt blir mer usynlig. Mm. Og så når det da skal bli overnasjonalt, og EU og sånne ting, og NATO og Verdensbanken og alt det der, og alle NO-ene, ja, NGO-ene, unnskyld. Mm. Da blir det et sammensurium uten like, og det er så mye penger i omløp. Mm. Bare se på hun der, holdt jeg på å si bare Farmo, hun borte FN sin delegasjon i New York som ble tatt noe nylig. Norsk kvinnes leder i New York sitter og bruker vanvittige penger på i FNs utviklingsfond eller hva det var for noe, et eller annet sånt. Mm. Og blir tatt med buksene nede, eller kjolen nede. Ja. Så til de grader, ikke sant? Og det er flaut. Får det noen konsekvenser? Nei, det gjør ikke det, ikke sant? Det er klart det er en skrell da. Det er en alvorlig skrell, altså. Hun vil nok sikkert ikke noe på å pensjonere seg, tenker jeg, men hun er gammel nok til det. Men blir ikke det fengsling, liksom? Nei, det er FN. FN har jo sine egne regler da. Det er ikke noe fengsel i FN. Det er bare å gå i New York, det er på Upper East Side hvor FN-hovedkontoret er. Kommer inn der, så er det internasjonalt område. Og der har de barer. Det er en bar der, det er veldig morsomt. De har en sånn barmann der som har mikser drinker. Veldig, han rister veldig, jeg vet ikke om han har Parkinson's eller noe. Ja. Men det er jo ingen avgifter. Så spriten er jo dritbillig, og de blander så tjukke drinker at det er helt vanvittig, spesielt når de rister litt. Sånt, ja. Så fredagsølen der, den er ganske sterk altså, i FN-barn. Ja. Men det er internasjonalt område. Ja. Så det er jo amerikanske lover, gjelder jo ikke der. Akkurat som ambassader og sånn rundt om i verden. Ja, men nei, jeg vet ikke jeg. Det blir jo litt dystert å snakke på den måten her da, August. Jeg vet ikke om det var meningen din, men det er jo spennende å se en helhet og prøve å forstå. Det er helt avgjørende. Ja, det er kanskje det. Og så er spørsmålet om vi skal bli mer utrygge av det. Jeg tror ikke det. Jeg tror det er smart å kunne snakkes litt sånn som vi snakker nå. Egentlig tenke at ting har skjedd før i historien. Mm. Og det er egentlig bare variasjoner på tema. Mm. Det er det, altså det aller meste har jo skjedd før. Mm. Det er bare nye variasjoner som vi kanskje ikke har sett før, men så tror jeg liksom nå i dagens tid med internett og alt som og sosiale medier og spredning, mm. så mye av det vi ser nå i dag, jeg tror det har foregått i 30, 40, 50 år, men det har bare blitt mer synlig nå. Oppgulpet kommer på skjermen din på telefon, ja. så kan godt at det går helt greit også, men det er kanskje noe jeg synes var, bare for å ha sagt det, det tror jeg kanskje noe av det beste med Trump, det var at han var så jævlig ærlig. Ja, du skjønte hva han sa. Ja, men han sa jo, jeg er drittsekk, ja, men alle mennesker med makt er jo drittsekker. Ja, ja. Så vil det ha en drittsekk som er ærlig på en drittsekk, eller en som later som at liksom, hun eller han er perfekt. Fair play. Og det var en form for besyndelig ærlighet som var liksom litt spesielt. Da. Norske medier satte ikke veldig pris på det da. Nei, de fikk jo mye å skrive om da, så kanskje journalister satte pris på det likevel. Ja, jeg var så lei i den der valgkampen og den greien der, men det var altså så mye i media. Ja, det er klart. Og folk engasjerte seg. Det var ikke landet våres engang, men enda vi var helt oppskjørt. Ja, da fikk vi virkelig sett hvor mye styrt, eller hvor nært vi har vært i USA i mange, mange ti år. Mm. Ja, det er jo på grunn av geografi. Mm. Det er jo på grunn av jernteppet og den kalde krigen. Mm. Sitter igjen det, selvfølgelig gjør det det. Mm. Og nå er det mer aktuelt enn på 30 år igjen. Ja, for USA har liksom vært storebroren vår, vet du. Ja, det er klart det. Vi har spikket støtta mot det. Ja.
Nej, nej, men alltså vi grejer oss, vi bara vi sier til folk rundt oss, og spesielt de som går rundt og har angst og er redde, mm. at vi kanskje kan si at ting ordner seg. Mm. Du, sånn avslutningsvis, ja? Hvor altså, forhold til foredrag, følge sosiale medierne, hvor treffer folk deg, og hva erbjuder du? Du, jeg må innrømme, jeg ikke sånn kjempe sosiale medier mennesker. Jeg kan ikke bruke Twitter eller Instagram eller... I hvert fall ikke TikTok. Derfor, jeg synes det skaper en hormonubalanse I meg. Ja. Da blir jeg sånn der, ja, hva betyr det og hvordan og du blir dratt til en sånn verden? Ja. Dopaminen virker for mye på meg. Men jeg har YouTube-kanalen min, Viking Stories, og folk må gjerne sjekke ut perspektiver og syn som jeg presenterer der på verden og historie. Kult. Ja, og så ja, foredrag. Jeg holder jo foredrag med talerlisten. Mm. Da snakker jeg mer til næringslivsledere og... nei, hva som helst egentlig kan ta foredrag, det morsomt å holde foredrag da møter jeg folk ja. Det veldig ordentlig da. Så, men det det jeg gjør mest for tiden altså, når jeg ikke gjør andre ting da, selvfølgelig, men dette det på sånn, på si kult. Så det bra det ikke nøl med å ta kontakt med deg da, hvis du ønsker å nei, nei, det bare hyggelig da. Jeg prøver å svare alle så godt jeg kan altså, så det jo sånn det jo en del som har mye på hjertet og det hyggelig at folk har lyst til å høre på det jeg har å si om det har noen betydning eller ikke, det ikke så farlig. Hvis jeg får mailer og meldinger, så det bare kjempehyggelig. Da. Det det. Kult. Mm. Men dette var veldig hyggelig, August. Superhyggelig, ja, jeg har koset meg masse. Ja, fått masse informasjon, det veldig kult. Også, du jo på Wolfgang sin podcast, flere. Du skulle gå inn og lytte på der. Der går du dybden I forskjellige temaer. Der vikingtema, blant annet. Ja, vi skal ha en egen om vikingtiden. Det blir flere episoder hvor det ikke blir så mange digresjoner. Vi kommer I dybden. Ja. Ja, så det blir spennende. Det kommer I august eller noe sånt. Også, ja. Også Dag Thomas, da. Podcasten. Ja, det var koselig. Ja, ja veldig bra. Hyggelig, veldig bra. Ja. Nei, så det bra. Nå det mye vi fikk snakke om, da. Fighting og alt. Og, nei, nei, men vi får ta det. Vi tar det en gang senere. Ja, kan vi gjøre. Sifra når det området. Absolutt. Veldig hyggelig, altså. Sette pris på deg. Mm-hmm. Takk for at du tok deg tid. Tusen takk for meg.